Velkommen til denne digitale rus- og psykisk helsekonferansen om likeverdige tjenester. Denne konferansen i regi av Kompetansesenter Rus Region Øst og Fylkesmannen i Oslo og Viken. Mitt navn Toril Kielland, og jeg jobber til daglig som rådgiver i Fagrådet, rusfeltets hovedorganisasjon, men i dag jeg programvert for denne konferansen. Konferansen en erstatning for ruskonferansene som har vært i tidligere Østfold og Akershus. Vi vet at mange litt bekymret for om ruskonferansene kommer til å bli borte. Konferansene kan bli annerledes eller få en annen form, men kompetansesenteret og fylkesmannen ønsker å gjøre en ny vurdering neste høst, og målet å få til en fysisk konferanse i 2021. Det å møtes digitalt vil aldri kunne erstatte å møtes ansikt til ansikt. Vi i starten på et tiår der vi skal oppfylle FNs 17 bærekraftsmål. Bærekraftsmålene som kjent verdens felles arbeidsplan for å utrydde fattigdom, bekjempe ulikhet og stoppe klimaendringene innen 2030. To av målene spesielt relevant for denne konferansen. Vi tenker selvfølgelig da på nummer 3 og 10. De handler om å redusere ulikhet og sikre god helse og fremme livskvalitet for alle mennesker, uansett alder. Derfor tema om likeverdige tjenester satt inn i et litt større perspektiv. Her i Norge så har vi gjennom tilsyn, forskning og nasjonale prosjekter etter hvert fått mye kunnskap om at vi ikke tilbyr likeverdige tjenester. For helsetjenester knyttet til folk med rus og psykiske problemer hovedfunnene vilkårlig praksis og mangelfull styring. Norske helsetjenester avdekker for sjelden somatiske sykdommer og skadelige levevaner hos denne pasientgruppa, og dette en av årsakene til at de dør 15-20 år tidligere enn den øvrige befolkningen. Helse- og omsorgsminister Bent Høie har mer enn én gang fremhevet at dette den største urettferdigheten i norsk helsevesen. Vi vet at hvert år dør nær 300 mennesker i overdose i Norge. I tillegg mer enn 300 dødsfall direkte relatert og utløst av alkohol. Om vi tar med oss de tilstandene som en indirekte følge av rus, så vi mellom 1000 og 1500 dødsfall hvert eneste år. Hva betyr likeverdige tjenester i et sånt bilde? Hvordan kan vi sikre bedre helse og bedre liv for sårbare målgrupper i rusfeltet? Vi skal i dag gjennom mange problemstillinger, erfaringer og muligheter knyttet til målet om likeverdige tjenester og tjenestutvikling for sårbare grupper. I løpet av drøye 2 timer så skal vi innom utdanningsinstitusjoner, myndigheter, kompetansesentre, helseforetak, ideelle virksomheter, kommuner og selvfølgelig brukerperspektivet. Aller først ut fylkesmannen i Oslo og Viken, Valgjerd Svarstad Haugland. Velkommen til konferansen om rus og psykiatri, der likeverdige tjenester overskriften for konferansen. For første gang så arrangerer vi denne konferansen for hele Viken, og i tillegg så den digital. Så det egentlig to verdenshistoriske begivenheter vi sammen om i dag, altså hele Viken og digital. Vi blitt flinke til å bruke digitale verkemidler i denne koronatiden, og det bra, for det trengs. Og det skaper også en mulighet til å treffe flere og få informasjon ut, og at informasjonen kan bli lagret slik at den kan hente den dersom en trenger det.
Likeverdige tjenester et viktig tema, og det fordi at ikke alle brukere så opplever at de får likeverdige tjenester. Og vi er opptatt av både de som trenger tjenestene, vi er opptatt av de pårørende, og vi er opptatt av dere som jobber innenfor disse tjenestene. Denne konferansen vil bidra til å ha erfaringsinnhenting og øke kunnskapen om dette temaet. Og hvordan organiserer vi disse tjenestene slik at det blir likeverdige for alle? Jeg håper også at konferansen vil bidra til at dere blir inspirerte, og at dere kan gå tilbake til arbeidsplassen deres og tenke at ja, vi er viktige, vi gjør en viktig innsats, og vi vil fortsette å gjøre en viktig innsats fordi brukerne våre trenger oss, og fordi at de trenger de tjenestene som dere kan gi. Så jeg ønsker dere lykke til, jeg håper dere får en fin dag sammen, og så vil programmet gå sin gang, og takk for at jeg fikk lov å være med og åpne konferansen. Vi er stolte fagutøvere. Muligheten for å utvikle tjenestetilbudene kan påvirke motivasjonen for veldig mange av oss. Mange er sultne på å finne flere og bedre svar på hvordan folk kan se håp og veier til et bedre liv. Etter flere opptrappingsplaner, boligstrategier, ulike tilskuddsordninger og satsninger, ser vi imidlertid komplekse systemer som ikke nødvendigvis tilrettelegger for nytenkning og integrerte tjenester. Til å snakke om tjenesteutviklingen i spennet mellom kunnskap og politikk, kan vi ønske velkommen professor Helge Ramsdal fra Avdeling for helse og velferd ved Høgskolen i Østfold. Vær så god. Takk for at jeg fikk anledning til å komme til denne konferansen. Jeg skal snakke om tjenesteutvikling, mellom organisering mellom kunnskap og politikk. Og la meg si med en gang at det er et enormt stort tema, og jeg har ikke tenkt å gjøre noe for å redusere omfanget av dette temaet, fordi jeg tenkte jeg skulle forsøke å si litt om forholdet mellom de politiske utviklingstrekk vi kan se når det gjelder politikken for rus- og psykisk helsetjenester, og særlig se på hvordan det er et samspill eller manglende samspill mellom kunnskapsutvikling og politisk utvikling og den tjenesteorganisering som vi kan observere. Det store temaet det har jeg tenkt å fokusere på ved at jeg tar utgangspunkt i det som er den store, skal vi si, omfattende utviklingen av tjenestesystemer for mennesker med ruslidelser eller psykiske lidelser. Det som på internasjonalt språk heter det store paradigmeskiftet. Og paradigmeskiftet, som da er en slags langsiktig utviklingsprosess der tjenestene i stadig større grad blir knyttet til, skal vi si, endringsprosesser som innebærer at man prinsipielt vil oppleve at man går fra en type kjennetegn ved rus- og psykisk helsetjenester til en dagens situasjon, og ikke minst det som kommer til å bli fremtidens utvikling av disse tjenestene. Dette såkalte paradigmeskiftet, det er en internasjonal tendens. Det betyr at det fra Verdens helseorganisasjon, fra EU, blir vektlagt at man er på vei fra en type tjeneste som er forankret i en medisinskfaglig kunnskapsgrunnlag, som er forankret i at man har store institusjoner til og sykehus, og til at man i stadig større grad oppfatter at tjenestene skal leveres først og fremst fra det lokale nivået. Disse endringsprosessene, det er det som man innenfor mitt språk som statsviterspråket innebærer at man snakker om de tre D-er. Deinstitusjonalisering, desentralisering og dedifferensiering. I det ligger da med deinstitusjonalisering så kjenner vi alle til de utviklingsprosessene som gjør at man blir mer kritiske til de store institusjonene,
Det er velkjent, og jeg skal ikke si så veldig mye om det. Desentralisering innebærer i norsk sammenheng at man vil forsøke å gjøre tjenestene mest mulig lokalbaserte, og dedifferensiering innebærer at man går fra en idé om spesialiserte tjenester, gjerne forankret i det medisinskfaglige paradigmet, til tverrfaglige tjenester som skal leveres av mange ulike profesjoner, og der ingen profesjonsgrupper har hegemoni over kunnskapsutviklingen på feltet. Det er dette som snakkes om som lokalbaserte tjenester, tjenester i lokalsamfunnet, tjenester som tar utgangspunkt i et brukerperspektiv. Og det innebærer at man også i Norge har gjort en rekke initiativ for at man skal endre tjenestene i den retning. Det som har vært utgangspunktet for disse forandringene som har skjedd, det er jo nettopp det at man både skal ivareta særegne behov og særskilte forventninger om god kunnskap og høyspesialisert kunnskap på den ene siden, og det som har å gjøre med dedifferensierte, altså tverrfaglige tjenester på den andre siden. Men her ligger det paradokser, her ligger det muligheter og her ligger det utfordringer knyttet til de prosessene, både internasjonalt og i Norge, som blir snakket om som det store paradigmeskiftet. Noen av de paradoksene er det jeg har tenkt å fokusere på her. Og grunnen til det er at nesten overalt hvor jeg kommer og skal snakke om rus og psykiske helsetjenester, så opplever jeg at både jeg selv og andre tenker veldig ofte at det skjer en god, viktig utvikling. Tjenestene blir bedre, det blir flere som arbeider i disse tjenestene. Fokuset på rus og psykiske lidelser er større, både politisk og faglig, i løpet av de siste årene. Men samtidig er det sånn at det er mangler ved disse tjenestene, sånn som man hørte i innledningen her, så er det sånn at det mangler både kvalitet på tjenester til enkeltbrukere, og ikke minst er det sånn at man fokuserer på manglende samordning og samarbeid mellom de ulike delene av tjenestene. Så mitt utgangspunkt er på mange måter at man hele tiden kan diskutere, er flasken halvtom eller halvfull? Og mitt utgangspunkt her er at jeg skal prøve å si noe om de mer kritiske og paradoksale kjennetegn ved dette feltet som jeg opplever i Norge, basert på de forskningsprosjektene som jeg har deltatt i. Vi har blant annet det såkalte ROPIT-prosjektet, som er et treårig prosjekt hvor vi ser på utviklingen av integrerte tjenester for mennesker med rus og psykiske lidelser i kommunene. Jeg skal ta utgangspunkt i de reformene som har skjedd. I løpet av de siste årene så har vi sett at det har vært tatt initiativ til reformer, både med hensyn til rustjenestene og psykiske helsetjenester. Og det som er det typiske med disse reformene, det er at de ofte får begrepet opptrappingsplan knyttet til seg. Og det betyr først og fremst at i all hovedsak så tenker man at dette ikke er endringer på de forvaltningsmessige rammene for disse tjenestene, det formelle lovgrunnlaget for de oppgavene man har som spesialisttjeneste eller som lokalbaserte tjenester og kommunale tjenester er ikke endret på grunn av at man har ønsket å styrke tjenestene for mennesker med rus og psykiske lidelser. Men det betyr at man har ført inn mer ressurser, flere personer og mer fokus på kunnskapsutviklingen på sektoren i løpet av de siste 10 årene. Og jeg vil si at kanskje er det sånn at det viktigste grunnlaget for denne utviklingen, det har vært det man gjorde i forhold til opptrappingsplanen for psykisk helse fra 1997 til 2009. Det som jeg skal komme tilbake til når det gjelder den opptrappingsplanen, det er de kjennetegnene man har anvendt i den iverksettingen av den planen. Men la meg med en gang si at i all hovedsak så er evalueringene av opptrappingsplanen for psykisk helse i den perioden
at den var vellykket i forhold til sine mål, og særlig da sine kvantitative mål om å få tilført flere ressurser og personell til tjenestene, mens de i mindre grad ble lyktes når det gjaldt det å få til mer bedre samordning og samarbeid mellom tjenestene. Men i tillegg til det så har vi sett at det har vært opptrappingsplaner for rustjenestene fra 2007 til 2011, og rusopptrappingen nå fra 2017 til 2021. Og det som er det interessante med det, det er altså at man på mange måter har anvendt de samme, skal vi si, virkemidlene inntil en viss grad når det gjelder disse rusopptrappingene som man tidligere brukte på opptrappingsplanen i psykisk helse. Og det betyr altså at det er en læringsprosess mellom disse opptrappingene som vel å merke innebærer at man i dag har bedre forutsetninger både for å forutsette eller å se hvilke konsekvenser man og resultater man kan få av opptrappingene, men også at man kan få noen indikatorer på hvordan forholdet mellom kunnskap og politikk og organisering er, hvis man ser på dette med briller som jeg har da det privilegium å kunne gjøre, nemlig å se det i et litt mer langsiktig og helhetlig perspektiv. Det som er felles for disse opptrappingene som jeg nå har snakket om, og de tre som jeg på en måte har fokusert på her nå, det er at de alle har utgangspunkt i et kommunefokus. De har tatt som utgangspunkt at målet er at man skal utvikle lokalbaserte tjenester som en slags grunnmur for tjenestetilbudet, hvilket innebærer at man på mange måter manifesterer eller konkretiserer det som er blitt betegnet som det nye paradigmet innenfor dette feltet. Fokuset på kommunale, eller som jeg skal komme tilbake til, lokalbaserte tiltak og tjenester er der. Og samtidig er det sånn at i disse opptrappingene så ser vi at kunnskapsgrunnlaget i all hovedsak er det vi kan kalle et psykosocialt og kunnskapsgrunnlag basert på sosiologiske perspektiver og teorier, der nøkkelbegreper som normalisering, integrering, empowerment, recovery og nå pasienten først er på mange måter mantra for disse prosessene vi snakker om. Og det som på en måte ligger i dette, det er at det innebærer at den store endringen, altså det paradigmeskiftet vi snakker om, det kommer til uttrykk ved at man kan se forholdet mellom den lille og den store eklipsen i dette skjemaet her, hvor altså det monoprofesjonelle og institusjonsbaserte tilbudet i økende grad blir erstattet og supplert av et tjenestetilbud som er knyttet til tverrfaglighet, multiprofesjonalisering når det gjelder kunnskapsgrunnlag, og samtidig at det er knyttet til lokale tjenester som et slags utgangspunkt. Og det som er blitt kalt at man skal ha de lokalbaserte tjenestene som en slags grunnmur for de tilbudene man bygger opp. Det som er spesielt med dette, det er at denne utviklingsprosessen, som man på en måte politisk og faglig har vært enige om i all hovedsak, og der det i liten grad er noen særlig debatt og diskusjon, den utviklingsprosessen er likevel paradoksal når det kommer til stykket. Og mitt utgangspunkt er at den paradoksale situasjonen dreier seg om at utviklingen av spesialisttjenester og den, skal vi si, styringslogikken som ligger bak utviklingen av spesialisttjenestene, og den styringslogikken og de problemstillingene man er opptatt av innenfor de lokalbaserte tjenester utvikler seg til dels i ulik retning. Hvis vi tar reformene for og ser på spesialisttjenestene først, så er det sånn at når det gjelder spesialisttjenestene, så er det viktig å se rammene for måten
spesialisttjenester innenfor rus og psykisk helsearbeid er organisert. Det at man fikk sykehusreformen i 2002 innebar at rammebetingelsene for å utøve også spesialisttjenester innenfor rus og psykisk helse er blitt endret relativt radikalt. Jeg vil også nevne samhandlingsreformen fra 2012, som også gir noen bestemte premisser for hvordan spesialisttjenestene skal utvikle seg, og som også har noen både positive, men også noen paradoksale utfordringer knyttet til samarbeid og samordningen, særlig med de lokalbaserte tjenestene. Det som er felles for alle disse skal vi si, reformene som, som spesialisttjenesten har vært gjenstand for, det er at de i all hovedsak dreier seg om at spesialisttjenestene skal bli mer spesialiserte. De skal med andre ord i mindre grad forholde seg til omsorgsoppgaver for mennesker med ulike lidelser eller funksjonshemminger. Og det betyr at de også skal bli mer evidensbaserte, og de skal bli mer kostnadseffektive. Og jeg vil påstå at det er nettopp rammene som gis ved hjelp av disse tre begrepene som er på en måte premissgivende for hvordan spesialisttjenestene også innenfor rus og psykisk helse, er dømt til å fungere. Det betyr at kunnskapsgrunnlaget for det man utøver av tjenester og organisering av tjenester i spesialisttjenestene, i utgangspunktet knyttes til sånne akronymer som New Public Management, altså NPM, som er velkjent, men også koblingen mot evidensbasert medisin, altså det at man forventer at man har en forskningsbasert kunnskap bak de tiltakene og tjenestene man leverer. At de er prosessbaserte, altså det som på godt norsk kalles business process reengineering, og som etter hvert er blitt et fokus på forløp og forløpstenkning. Og så er poenget at disse på en måte grunnleggende kjennetegnene ved måten man tenker på, de er blitt endret i løpet av de siste årene på en måte som gjør at det presser tjenestene til å, til å gjøre kortere, mer intensive behandlingsopplegg, utskrivninger til lokale tjenester og så videre. Og så er poenget at innenfor de lokalbaserte tjenestene så ser man at det som er på vei til å skje, det er nesten det motsatte i den statlige politikken i forhold til kommunale tjenester av det man opplever innenfor, innenfor spesialisttjenestene. Disse preget er det som på statsviterspråk kalles soft governance. Det betyr at man i mye større grad overlater til de lokale aktørene selv å finne ut hvordan deres tjenester skal utformes. Det er kommunal frihet til organisering. Det betyr at statlige myndigheter i all hovedsak gir signaler og råd og veiledning og gir incitamenter i form av for eksempel økonomiske overføringer, men ikke knytter de økonomiske overføringene til bestemte organisatoriske løsninger i lokalsamfunnet, fordi at kommunene har i den rådende forvaltningspolitikken et privilegium å selv skulle velge hvordan de skal organisere sine tjenester. Og det betyr altså at det er en tiltakende tendens til at man benytter såkalt ideologiske styringsinstrumenter, råd, veiledning og så videre. Og da blir kunnskapsgrunnlaget sentralt. Og det som innebærer at når disse nye begrepene for hvordan faglig arbeid skal utøves blir så sentralt, det betyr at man sier at man må finne noen faglige forankringspunkter av typen tidligere normalisering, integrering, etter hvert empowerment, og så i våre dager recovery og pasienten først. Og det som er det fascinerende sett fra mitt synspunkt, det er at disse begrepene og en linje mellom disse begrepene gjør at det blir stadig mer usikkert og vagt hva det innebærer for den konkrete utformingen av tjenestene. Og så vet vi at kommunene er preget av veldig komplekse organisasjonsformer allerede i utgangspunktet, som de vel å merke velger selv.
Og disse samhandlingsrelasjonene mellom veldig mange ulike enheter innebærer samtidig at det blir stadig viktigere å fokusere på samordning og samarbeid, men også på helheten i det tjenestetilbudet som gis. Fordi at det vi vet, det er at det som kalles negativ samordning er et mantra for mange innenfor dette systemet. Og negativ samordning betyr at hver av disse boksene eller enhetene i sin tenkning vil si «Hvis jeg får gjøre som jeg vil, kan du gjøre som du vil». Og det paradoksale er at statlig politikk har jo i stor grad betydd at man har forsøkt å stimulere til flere bokser. Man har sagt at man trenger team, man trenger fagteam, man trenger ACT-team, og man har andre sånne, skal vi si, team som vel å merke vel hver for seg er evidensbaserte, men som innebærer at de i liten grad blitt koblet opp mot hvordan helheten i tjenestesystemet fungerer. Og det har vært mitt mantra at det er nødvendig å se på hele tjenestetilbudet og ikke se på hvordan man kan evidensbasere bestemte, skal vi si, organisatoriske enheter innenfor dette feltet for at man skal kunne få til god samordning og samarbeid. Så det betyr altså at spesialisttjenestene er preget av det vi kan kalle hard governance, harde virkemidler, rammer, krav og forventninger. Spesialisttjenestene er nesten entydig opptatt av et medisinskfaglig paradigme, som vel å merke er kompatibelt, altså passer inn til de styrings- og organisasjonsformene som tjenestene opplever, men som gjør at tjenestene er under et konstant press. Og bare si at det innebærer også at de ansatte i disse tjenestene opplever store utfordringer og paradokser mange ganger. Vi har forsøkt å kategorisere disse utfordringene man får på to måter. Vi har sagt at når de kommunale tjenester opplever at de blir påført nye oppgaver og nye krav til hvordan man skal utvikle tjenestetilbudet, fordi at spesialisttjenestene kan sende sine pasienter ut av systemet når de ikke lenger mener de har noe å tilby eller ikke har ressurser til å kunne behandle på den måten de kanskje selv faglig sett ønsker, så betyr det at det oppleves av de kommunale eller lokalbaserte tjenester som ansvarsfraskrivelser fra spesialisttjenestens side. Og det begrepet ansvarsfraskrivelse blir brukt i veldig mange sammenhenger om det at kommunene blir fortvilet over at de får dårligere og dårligere pasienter eller brukere, at de får stadig større utfordringer med å gi et adekvat tilbud til disse, og så må man i neste omgang kanskje sende noen til institusjoner som er privateide, og som gjør at budsjettene i små kommuner sprenges på ganske radikale måter. Men ansvarsfraskrivelse er for meg ikke et moralsk begrep. Det er et organisatorisk kjennetegn, eller en konsekvens av de organisatoriske kjennetegnene ved det tjenestesystemet som man i dag har. Og så blir det også sannsynligvis et utilsiktet resultat av forholdet mellom politikk, kunnskapsutvikling og organisering, der man altså opplever at de kommunale tjenestene i stor grad, blant annet sånn som det kommer til uttrykk i reformene, både rusreformene og for så vidt også tidligere i opptrappingsplanen for psykisk helse, så blir kommunene overlatt til seg selv når det gjelder hvordan de skal organisere sine tjenester. Og det betyr altså at det å ha kompetanse og kunnskap om hvordan man skal organisere disse tjenestene og hvordan man skal samordne disse tjenestene, det blir helt akutt for at man skal kunne gjøre en god jobb i forhold til stadig mer utfordrende og krevende brukergrupper. Det er også en grunn til at vektleggingen av samhandling, både horisontalt og vertikalt, er blitt så viktig i dette systemet. Og samtidig må jeg si at dette er på en måte å si at flasken er halvtom. Men samtidig er det jo en rekke prosesser som foregår som gjør at man forbedrer dette systemet.
Jeg veldig optimist med hensyn til at fokuset både på det politiske nivået og på det faglige nivået i stadig større grad blir vendt mot hvordan man kan utvikle bedre tjenester gjennom ulike typer samhandlings- og samordningstiltak, og også ved at man utvikler en større grad av felles forståelse for hvordan tjenestene bør utvikles mellom de som jobber i spesialisttjenesten og de som jobber i de lokalbaserte og kommunale tjenestene. Takk til Helge Ramsdal. Nå skal vi over til vinner av Fagrådets pris for godt rusfaglig arbeid 2005. Forfatter, samfunnsviter og tidligere undervisningssjef for Bergensklinikkene, Arne Klyve. Du har jo både titt og ofte formulert gode problemstillinger knyttet til hvordan vi organiserer tjenestene våre. Hva dine tanker om det Helge Ramsdal snakker om? For det første synes jeg det var befriende å møte en fagperson som løfter blikket litt og ser på dette, nærmest sånn helikopterblikk, og ser på tjenestene, ser på stridbart kunnskapssyn. Og jeg tenker, noe av det første jeg ble med merke i, det var veldig forskjellig kunnskapssyn fra spesialisthelsetjenesten til de lokal samfunnsbaserte, kommunebaserte tjenestene. Nå er det sånn at foretakene skal jo være opptatt av effektivitet, og de skal være produktive, og de skal tjene penger. De skal ha korte behandlinger, korte intervensjoner. Mens i kommunene så er det jo dette langsiktige kvalitetsarbeidet som gjelder. Så det er to kunnskapssyn som også strides der. Det tror jeg mange som jobber i fagfeltet kjenner på. Medisinske paradigmer, sykdomstenkningen, fraværet av sosialfaglig, sosiologisk tenkning er sterkt inn i spesialisthelsetjenesten. Og så vil mange av de som jobber i kommunehelsetjenesten og kommunebaserte tjenester jobbe på en annen måte. Så Helge Ramsdal her, han måtte si at okay, vi har fått sterke styringssignaler fra politikerne, og så er det veldig tilfeldig hva som skjer kanskje rundt i de forskjellige kommunene. Da blir tjenestene ikke så veldig likeverdige. Vi ser et konglomerat av profesjoner og innsatsområder som ser veldig forskjellig ut fra kommune til kommune. Altså. Det er nesten sånn at politikerne kommer med en oppgave, og så gjør en det en ønsker å få til. Altså. Da blir det tilfeldig om du bor i nabokommunen eller i en annen kommune i Norge. Tenker du at det henger sammen med det han kalte negativ samordning? Det at hvis jeg får lov til å gjøre det jeg vil, så kan du gjøre sånn som du vil? Ja, det er jo litt sånn at jeg i hvert fall kjenner folk i kommunen som jobber og har travle arbeidshverdager, så er jo samordning et godt begrep. Men de fleste som samordner ønsker jo gjerne å bli kvitt noe av det de holder på med. Altså. For å liksom få det over på andre. Så det blir litt sånn, ja, tar du den, så tar jeg den og sånt. Litt sånn fordeling og så. Det der tverrfaglige, gode, integrerte samordningsfaget blir liden ut av det også. Jeg synes jo, bare si sånn avslutningsvis, at egentlig så handler dette om vår samfunnsfaglige bevissthet. Altså det å se livsskjebner sammen med større politiske og historiske hendelser. Altså. Og derfor er det så bra at noen drar oss gjennom dette bildet her også. Vi har en liten tid å snakke om dette i det daglige. Så nå har vi fått en god start med å løfte blikket, og så skal vi plukke det ned igjen i senere foredrag. Vi kommer tilbake igjen til deg, Arne, flere ganger i løpet av denne sendingen. Nå skal vi over til tjenestutvikling for en pasientgruppe som vi kan kalle eldre, og eldre med kognitiv svikt.
Gjennom tall fra brukerplankartleggingen har vi fått bedre oversikt over hvilke utfordringer som denne gruppe har, og til å fortelle oss mer om dette kan vi ønske velkommen til Peter Dale fra NAPA og Atle Holstra fra Korus Øst. Tusen takk for invitasjonen, og veldig fint at dere løfter fram brukerplan og eldre på det her seminaret. Mitt navn er Peter Dale, og jeg jobber i NAPA. Og mitt navn er Atle Holstad, og jeg jobber på Korus Øst. Utgangspunktet for vår samtale her ligger da i brukerplan. Brukerplan er et verktøy utarbeidet ved KORFOR i Stavanger, som veldig mange av landets kommuner har tatt i bruk for å kartlegge omfang av og beskrivelse av brukerne innenfor rus og eller psykisk helse. Og i fjor, i 2019, så var det altså over 250 kommuner i landet som gjorde denne kartleggingen, kartla inn på 60 000 brukere når vi slår sammen disse to gruppene. Så brukerplan er et svært omfattende kartleggingsverktøy som gir store innsikter i denne brukergruppen. Men så er det sånn, Petter, at vi sitter jo her og skal på en måte bore oss litt ned i en liten del av dette. Hva er det vi skal se nærmere på? Jo, som sagt, det er eldre da, og kognitive vansker vi skal fokusere på. Og i den sammenhengen så er det kanskje viktig å trekke fram at blant de her 60 000 menneskene som blir kartlagt innenfor rus, rop og psykisk helsefeltet, så utgjør da mennesker over 50 år en tredjedel av de kartlagte. Det er, kan høres mye ut, men hvis du sammenligner med den befolkningen for øvrig, så er det faktisk få når du tenker på at man i Norge har en ganske jevn aldersspredning fra 15-20 år oppover. Normalt i brukerplan så har du en U-form, det vil si at de flest kartlagte er rundt 40 år, og så blir det færre jo eldre du blir, og færre i den yngre aldersgruppa. Og det indikerer trolig da, at man i forhold til særlig den eldre målgruppa har kartlagt veldig få med de her vanskene og problemene. Og så er det jo sånn da, at når vi på de her brukerplansamlingene snakker om de forskjellige målgruppene innenfor rus- og ropfeltet, så har vi en tendens til å løfte fram de brukerne med mest alvorlige og langvarige problemer både innenfor rusfeltet og psykisk helsefeltet. Vi har de senere årene kanskje også trukket fram andre grupper i forskjellige sammenhenger. Unge i risiko, personer med flyktning- og innvandrerbakgrunn, men eldre har kanskje fått for liten plass. Så her tror jeg vi trenger å gjøre en jobb med å kartlagt flere. Særlig innenfor tjenesteområdene, for eksempel hjemmetjenester, fastlegeordninger, kanskje til og med også innenfor sykehjem. Når vi ser på dette bildet her da, som viser aldersfordelingen, så ser vi at vi har tenkt eldre fra 50 år. Og det er det kanskje noen som lurer på hvorfor liksom fra 50 år og ikke fra 60 eller kanskje 70. Nå er det jo sånn at du befinner deg i den yngste gruppa her, og jeg tar jo snart steg inn i den eldste. Men grunnen til at vi begynner på 50 år er jo, som programverten eller konferanseverten her sa innledningsvis, at i gjennomsnitt så lever jo de med alvorlige utfordringer innen rus, psykisk helse, i gjennomsnitt 15-20 år kortere enn befolkningen ellers. Så derfor er det kanskje naturlig at vi ser på eldre fra 50 år, fordi at det er biologisk alder, og fordi at de sliter med store sammensatte helseproblemer, gjør at det er naturlig å begynne der da. Så har vi et bilde her da, hvor vi nå på en måte krysskobler, og det er det brukerplanen gir oss veldig gode muligheter til, at vi kan altså krysse de forskjellige parametrene mot hverandre, og således kunne lese mye mer bak de tallene vi først får opp. Og her har vi altså da krysset dette med eldre og kognitiv svikt da. Og da ser jo vi at når det gjelder andelen som vurderes til å ha kognitive vansker eller er utredet for kognitive vansker, den er liksom høyest fra 30 opp til 60, og så avtar den da når de blir eldre, og så er den lavere da på de unge. Hva tenker du om det? Altså det er sikkert flere grunner til det blir på den måten her. For det første så tror jeg vi har en forestilling fra gammelt av om at mennesket på mange måter når sitt
så middagshøyde midt i livet. Det ofte da forventningene til den enkelte størst. I forhold til det her med å ta utdanning, skaffe seg arbeid, gjøre karriere, familie, bolig, du etablerer deg på forskjellige livsområder, og krav og forventninger kanskje er størst da, og da blir det oftest synliggjort i den alderen der. Det betyr ikke at hverken yngre eller eldre har kognitive vansker, tvert imot. Det er ganske mange historier som peker på at den type vansker i liten grad identifiseres tidlig nok i livet. Det er mange som sliter med vansker knyttet opp til skole, knyttet til arbeid, knyttet opp til det å få en tilknytning til voksenlivet, og som drar med seg de her problemene langt inn i alderdommen. Så også her vil jeg jo tro at det kan være for dårlig kartlegging til CD. Ellers så er det jo sånn da at vi ser at mennesker med særlig fra 50, 60, 70 år oppover kanskje i større grad kamuflerer særlig psykiske vansker, for så vidt også rusavhengighet, i større grad enn andre, fordi at det tabuisert, skambelagt. Men det er også sånn da at vi hjelpere kanskje i større grad ser de somatiske problemene tydeligere enn det som ligger bakenfor. Det er en del forskning som peker i den retningen der. Og ofte så får man størst oppmerksomhet rundt tilstander som demens. Det har også vært gjort en del undersøkelser i forhold til depresjon. Lite i forhold til angst, andre psykiske problemer, også rusavhengighet. Vi vet jo at det er en del underdiagnostikk ute og går, og kanskje er det sånn da at det er lettere for oss å overse den aldersgruppa, også fordi at de i liten grad selv ber om hjelp i forhold til disse tingene. Og da er jo kanskje utfordringen da, Petter, at når det gjelder dette med brukerplan, som er gode sin oppgave å få kommunene til å ta i bruk i størst mulig grad, så er det jo det å si at dess flere tjenester som er med og kartlegger, og dess større liksom, antall tjenester er med, så vil vi også kanskje mer kunne si noe mer sånn konkret om dette med kognitiv svikt og alder, men i det hele tatt i forhold til alder totalt sett. Da. Og da er det jo også å tenke det at kognitiv svikt er jo et uttrykk for vansker på flere livsområder. Og det vi ser i brukerplanen, det er jo at de som da vurderes eller har kognitiv svikt, de har dårligere levekårsindeks enn gruppa for øvrig. Så oppfordringen fra oss her må jo da bli at brukerplanen er et veldig nyttig verktøy i å få innblikk og få litt mer sånn kunnskap om det vi har snakket om nå. Men det fordrer da at flere tjenester med, ikke minst overfor de unge, hvor vi ser brukerplanen, i mindre grad har klart å fange opp de yngste. Så det var liksom oppfordringen herfra da, i forhold til brukerplan. Har du noe mer du tenker du vil tilføye? Ja, jeg må jo bare si det at vi snakker her om en gruppe mennesker fra 50 år oppover. Og det er et stort og rikt mangfold blant de her folkene. Min erfaring, både jeg jobbet i tjenestene og når jeg selv også har sett nærmere på kunnskapen på dette området, er jo det at folk ønsker å leve sine liv med gode levekår og verdighet på den måten de selv bestemmer. Og kanskje er det sånn da at vi må la også eldre mennesker i større grad få påvirket tjenesteutviklingen, det vil si dra dem tydeligere med inn i brukermedvirkningen og styre tjenestene i dette området. Vi står overfor en eldrebølge, og det er klart det blir sannsynligvis flere mottakere av tjenestene. Jeg har hatt møter med brukere som har sagt til meg at for meg, som har vært i dette tjenestene så lenge, så er det viktigste det her å bli tatt på alvor, få en type verdighet og en sosial kontakt. Og kanskje er det der vi skal sette inntrykket fremover. Tusen takk til Atle og Petter. Vi skal fortsette på tema om kognitive vansker. Først skal vi se en reportasje med seksjonsleder på Follo Ara Poliklinikk, Gro Helene Øystad Nordberg, og fagleder i rustjenesten i Nordre Follo kommune, Elin Haugen.
etter reportasjen så går vi rett over i et digitalt tilsendt foredrag av psykologspesialist PhD Kirsten Johanne Bråtveit. I arbeidet med den pasientgruppa her så må vi jobbe sammen, tenke sammen for å finne gode felles faglige vurderinger. Vi må se det individuelle i hver pasient, og vi må også se mulighetene for å tenke utenfor boksen og utfordre de systemene vi jobber i og de ulike fagfeltene vi representerer. Det her krever mot, men vi som jobber i det feltet her, vi har jo masse pågangsmot. Vi må tenke utenfor boksen og utradisjonelt, vi må stole på hverandre og ha en gjensidig respekt for hverandre og den jobben vi gjør sammen med pasienten. Vi må tørre å sette fokus på kognitive evner, også når de er svake. Og vi er helt nødt til å møte pasientene der de er kognitivt. Det er ikke vits i å holde på med samtaler på 3 kvarter, når pasienten mister fokus etter 10 minutter. Og vi kan heller ikke fylle rommet på ansvarsgruppemøter når pasienten mister fokus med mer enn 2 personer i rommet. Og vi må se etter kognitive vansker, også i aktiv rus. Kanskje er det ikke sånn at hun ikke gidder å følge med i samtalen, men hun evner det ikke på grunn av konsentrasjonsvansker. Og kanskje er hun ikke så lat, men hun evner faktisk ikke å starte opp med dagens oppgaver. Og kanskje er hun heller ikke så treg av mangel på vilje, men på grunn av nedsatt tempo, på grunn av nettopp kognitive vansker. Hei, jeg heter Kirsten Bråtveit og jobber til daglig som forsker i Helse Fonna og som psykologspesialist og leder for behandlerteam i Blå Kors Haugaland A-senter. I dag så skal vi snakke litt rundt temaet medfødt eller tidlig ervervet kognitiv svikt, generelle lærevansker i møte med rusbehandling og øvrig hjelpeapparat. Jeg har lagt opp dagens forelesning etter følgende grovkategorier. Først så vil vi begynne litt med å se nærmere på det stadig mer populære begrepet kognitiv svikt. Videre så skal vi se litt på hva det vil si å ha generelle lærevansker. Vi skal innom generelle lærevansker og rusbehandling, før det gis en kort innføring i en sosioøkologisk modell for fungering. Og til slutt så skal vi ha en liten smakebit på hvordan vi kan tilrettelegge oppfølging og behandling. Kognitiv svikt er et begrep som blir stadig mer brukt i rusfeltet. Og ofte brukes dette som om kognitiv svikt eller nedsatt kognitiv fungering er én ting. Men det er viktig å se nærmere på ulike former for kognitiv funksjon, da det både kan ligge ulike årsaker og behandlingstilnærminger til redusert fungering. Av definisjon så betyr kognisjon eller kognitiv det som har med erkjennelse, oppfatting og tenking å gjøre, og fremstilles ofte som en motsetning til følelser og intuisjon. Eksempler på kognitiv fungering kan være hukommelsesfunksjoner, oppmerksomhet, evnen til å løse problemer, evnen til planlegging, gjennomføring og generell regulering av vår egen atferd. Høy grad av impulsivitet og behov for umiddelbar tilfredsstillelse kan være et stort problem hos rusmiddelavhengige, og de har vansker med det som vi kaller eksekutivfunksjoner. Indirekte så kan kosthold og manglende tilførsel av næringsstoffer og vitaminer også lede til kognitiv svikt hos rusmiddelavhengige. For eksempel så er tilførsel av B-vitaminet tiamin
ekstremt viktig for å hindre eller reversere hukommelseslidelsen Korsakoffs syndrom, som kan forekomme hos alkoholavhengige. Andre psykiske lidelser som ADHD kjennetegnes av kognitive vansker. For ADHD så er oppmerksomhetssvikt et hovedtrekk ved lidelsen og gir funksjonsvansker i hverdagen. Ved for eksempel demens ser en en uttalt svikt i hukommelsen og ofte vansker med orientering i nærmiljøet. Forskjellige former for kognitiv svikt gir forskjellige forståelsesrammer og behandlingsmuligheter. Og det er forskjell på for eksempel en spesifikk svikt og en mer generell kognitiv svekkelse. Noen kognitive svekkelser antas midlertidig svekket og bedres med behandlingen, mens andre regnes som mer permanente. For eksempel har eksekutivfunksjoner vist seg mindre stabile fra barndom til voksen alder, og mer i stand til endring enn for eksempel de kognitive funksjonene som er involvert i intellektuell fungering. De siste årene så har det vært økende interesse for kunnskap om mennesker med nedsatt intellektuell fungering og samtidig ruslidelse. Dette har stort sett blitt studert hos mennesker med psykisk utviklingshemming eller borderline utviklingshemming. Og en samlebetegnelse på det er generelle lærevansker, både borderline og utviklingshemming. Det er tre hovedkriterier som definerer generelle lærevansker. Disse er at både intellektuell fungering og adaptiv fungering skal ha vært nedsatt før fylte 18 år. Det vil si at både de mentale forutsetningene for å lære og evnen til å tilpasse seg og fungere i samfunnet er nedsatt fra tidlig alder. Av tilpasningsferdighetene må minst ett av de følgende områdene være bredt nedsatt. Begrepsmessige, sosiale eller praktiske ferdigheter. Psykisk utviklingshemming er en diagnose klassifisert i diagnosesystemene ICD-10 og DSM-5. Tidligere så var borderline intellektuell fungering oinkludert, men ble i senere versjoner tatt ut, da mange mente at disse fungerte mer som normale enn de med utviklingshemming. Det har vært store debatter på feltet, og en haug med forskning viser at mange med borderline fungering har høyere forekomst av psykiske lidelser og rus, og kan ha behov for hjelp og tilrettelegging på lik linje som de med en psykisk utviklingshemming. I diagnosesystemet i dag så er tilstanden klassifisert som en symptomlidelse som kan ha klinisk betydning. I vårt diagnosesystem ICD-10 så er betegnelsen R41.83 borderline intellektuell fungering. Å få diagnosen psykisk utviklingshemming kan utløse rettigheter som uføretrygd, gratis tannbehandling eller varig tilrettelagt arbeid. Å innrapportere utviklingshemming til kommunene gir også økte inntekter til kommunene, som igjen kan bygge opp et bedre tjenestetilbud til denne gruppa. Her i Norge så har ikke den borderline-gruppa noen spesielle rettigheter. Mens for eksempel i Nederland så har mennesker med rus, psykisk lidelse og borderline utviklingshemming de samme rettighetene til hjelp og støtte som de som er diagnostisert med en psykisk utviklingshemming. Men det at de ikke har noen spesielle rettigheter her i Norge, betyr ikke at vi ikke bør fange dem opp i behandling og vurdere om de trenger noe tilrettelegging.
Internasjonale studier viser at rusmiddelrelaterte problemer eller avhengighet forekommer i en 0,5-6% hos mennesker med en diagnostisert psykisk utviklingshemming. Vår egen studie viser imidlertid at rundt 30% av inneliggende pasienter i TSB kan ha generelle lærevansker uten at vi vet om det. Det vil si at man har ikke klart å identifisere lærevanskene. Flere rapporterer at mennesker med utviklingshemming har begrenset tilgang til rusbehandling. Hvis de først kommer inn i rusbehandling, viser studier høyere drop-out eller avbrudd i behandlingen. Og det er rapportert at mennesker med utviklingshemming kan ha negative erfaringer i møte med rusbehandling. Mennesker med psykisk utviklingshemming blir ofte behandlet for rusproblematikk i tjenester for mennesker med nedsatt funksjon, heller enn i rustjenestene. Og kvaliteten på rusbehandlingen kan være svekket ettersom disse tjenestene rapporterer å ha lite kunnskap på rusproblematikk. Psykisk utviklingshemming er som nevnt generelt underdiagnostisert i ruspopulasjon, og en blir stadig mer opptatt av metoder for identifisering. Blant annet så finner en overoppoping av personer med psykisk utviklingshemming i fengselspopulasjoner og i tjenester for psykisk helse. HAIS Ability Screening Index, eller HASI, har vist seg å være et nyttig instrument for å finne pasienter som burde vært videre utredet for utviklingshemming. Og dette instrumentet er blant annet validert for ruspasienter. Det er et generelt problem at mennesker med utviklingshemming ofte er utelatt fra psykoterapistudier. Vi vet derfor lite om hvilke behandlingsmetoder som er effektive for denne gruppa. Utviklingshemming i seg selv er definert av kognitive begrensninger som kan gjøre det vanskelig å organisere opplevelser og erfaringer. Den språklige uttrykksevnen kan gjøre det vanskelig å fortelle om disse opplevelsene og erfaringene. Og forståelsesvansker kan gi utfordringer med å vite hva som er relevant å fortelle om. I spesialisthelsetjenesten som psykisk helsevern eller TSB kan det ofte være mangel på kunnskap om utviklingshemming. Det å ikke bli identifisert med generelle lærevansker fører kanskje til at vi bruker kartleggingsverktøy for rus og psykiske lidelser som ikke er validert for mennesker med utviklingshemming. Dette kan også føre til feilaktige slutninger i en diagnostisk prosess, og i verste fall fører til skadelig behandling. Uten å kjenne til om en person har generelle lærevansker, kan man heller ikke tilrettelegge behandlingen tilstrekkelig. Det kan være mangelfull kunnskap om hvordan en best skal kommunisere med en pasient i et behandlingsforløp. Og hvis vi får inn en pasient til TSB som allerede er diagnostisert med en utviklingshemming, så kan vi fort stå i fare for å avvise pasienten. Jeg har tatt med et eksempel fra i fjor, hvor det ble gjort en klage til fylkesmannen etter en avvisning i TSB. Og vi skal se litt på den saken. Det ble da gjort en vurdering i behandlingsenheten, hvor det ble skrevet: det vurderes at pasienter med lettere psykisk utviklingshemming ikke kan dra nytte av tverrfaglig spesialisert rusbehandling, hverken poliklinisk eller i institusjon. Og fylkesmannen svarte da: vi vil i tillegg understreke at personer med nedsatt evnenivå og psykisk utviklingshemming etter konkret vurdering vil ha rett til tverrfaglig spesialisert rusbehandling på lik linje som andre.
Prioriteringsveilederen og andre relevante kilder skiller ikke ut evnenivået som særskilt tungtveiende moment i vurderingen. Men kan det allikevel ligge noe i påstanden fra rusbehandlingsenheten som avviste? Eller er det kanskje behov for tilpasning av rusbehandling, sånn at mennesker med generelle lærevansker kan dra bedre nytte av tilbudet? Mennesker med generelle lærevansker eller psykisk utviklingshemming har en forsinket utvikling sammenlignet med mennesker på samme alder og med samme kulturelle bakgrunn. I diagnosesystemene legges det mer og mer vekt på vansker med tilpasningsferdigheter. Sånne vansker har en direkte innvirkning på hvordan personen fungerer i hverdagen og i samfunnet. Eksempler kan være vansker med å lese eller forstå skriftlig materiale, vansker med å huske, for eksempel sin egen adresse, vansker med å forstå og bruke økonomiske systemer som for eksempel bankkonto, vansker med tid, vansker med å organisere sin egen bosituasjon med renhold, matlaging og så videre. Styrker og svakheter samt hjelpebehov varierer fra person til person. Og det er tenkt at livskvalitet og generell velvære vil øke med individualisert, adekvat støtte over tid. Ofte så brukes en sosioøkologisk modell for funksjonshemming som teoretisk rammeverk. I en sosioøkologisk modell for funksjonshemming er funksjonshemming sett som menneskelig fungering i relasjon til miljømessige krav. Støtten eller behandlingen skal bidra til å gjøre gapet mellom individets fungering og miljøets krav mindre. Sånn støtte kan for eksempel være hjelp til matlaging, som på bildet her, teknologiske hjelpemidler eller en adekvat bolig. Et sosioøkologisk rammeverk er en måte vi kan tenke rundt tilrettelegging i rusbehandling og i tillegg til å for eksempel bruke forenklet språk. I likhet med de fleste andre psykiske lidelser er det foreslått at rusmiddelavhengighet er forårsaket av et samspill mellom en rekke biologiske, psykologiske, sosial- og miljømessige faktorer, en såkalt biopsykosocial modell for sykdom. Ofte vil disse faktorene overlappe eller spille sammen for å skape en avhengighet. Rusbehandling tar også et biopsykosocialt perspektiv. Mye av arbeidet både på biologisk, psykologisk og sosialfaglig område starter i kommunale tjenester, jobbes videre med i spesialisthelsetjenesten og videreføres til kommunale tjenester igjen. Men like ofte så innebærer elementer i rusbehandling et samarbeid mellom flere instanser på kommunalt og spesialisthelsetjenestenivå. For ruspasienter generelt, og for ruspasienter med generelle lærevansker spesielt, er det viktig med et systematisk og koordinert helhetlig tjenestetilbud. I et sosioøkologisk rammeverk vil miljømessige krav her for eksempel være at pasienten skal jobbe målrettet på flere områder samtidig. En IP-koordinator hjelper til med å holde oversikt, minne på avtaler, samle trådene og sette dagsorden. IP-koordinatoren hjelper til med å dekke gapet mellom pasientens fungering og de miljømessige kravene. Her da at pasienten skal jobbe på flere områder samtidig. Og ofte er det også behov for tilpasning av spesifikke tiltak. Her har jeg tatt med et eksempel fra en faktisk behandling for å illustrere hvordan gapet mellom pasientens fungering og terapikrav
fylles av miljøterapeuter. Pasienten i eksempelet her rapporterte søvnproblemer som en av de sterkeste risikofaktorene for tilbakefall til rus. Søvnmønsteret ble grundig utredet med søvndagbok, miljøobservasjoner og aktigraf. En søvnbehandling ble planlagt. Pasienten hadde svekket planleggingsevner og hukommelse, og ville nok ikke klart å gjennomføre denne søvnbehandlingen uten miljøterapeutisk støtte. Det ble laget en plan for søvnbehandlingen med konkrete tiltak. I tillegg til tiltakene er det da satt inn en kolonne for hva pasienten skal gjøre og hva han har ansvar for, og hva miljøterapeuter skal gjøre. For eksempel under tiltaket ingen energidrikk til kaffe etter klokka 15, skulle pasienten sørge for å ikke innta disse stimulerende drikkene, og miljøpersonell hadde ansvar for å minne pasienten på når klokka var 15. Vel så viktig som å jobbe helhetlig gjennom for eksempel en individuell plan, er det å danne en ansvarsgruppe som er fleksibel, kreativ og kanskje jobber noe utradisjonelt. For eksempel vil det være nyttig å ha med personell fra kommunen i enkelte samtaletimer i TSB. Dette både for at tema fra timen kan repeteres og drøftes videre i det daglige, og bedre forståelse av det som formidles. Mennesker med utviklingshemming strever ofte med å forstå eller huske, og flere repetisjoner av et budskap kan gjøre det lettere å ta det inn. Omsorgspersoner eller kommunalt ansatte anbefales ord og kontaktes for supplerende informasjon i en diagnostisk prosess. Mennesker med utviklingshemming kan ha vansker med å forstå begreper som håpløshet, og har en tendens til å svare bekreftende uavhengig av spørsmål. Spesialisthelsetjenesten kan bruke flere ambulante konsultasjoner om pasienten strever med å møte til timen, og indirekte arbeid gjennom kommunalt ansatte eller pårørende kan brukes i arbeidet med pasienten. Og ofte så kan det være lurt å samarbeide med andre enheter innad i spesialisthelsetjeneste og kommunen. For eksempel i søvnbehandlingseksempelet som jeg nevnte i stad, så ble et psykiatrisk poliklinikk for utviklingshemmede i Haugesund koblet på for å gjøre en måling med aktigraf. Men selv om andre deler av spesialisthelsetjenesten eller kommunale tjenester kobles på for veiledning eller enkeltoppdrag, så tror jeg det er ekstremt viktig at en eller to enheter føler et eierskap til den helhetlige behandlingen til pasienten. Mennesker med utviklingshemming og psykiske lidelser kan fort bli kasteballer mellom ulike tjenester. De er også sårbare for endringer i personal eller tjenestetilbud. Og her tenker jeg at relasjon er vel så viktig som å være dødsekspert på utviklingshemming eller rus. Jeg kunne ha snakket mye om dette temaet med generelle lærevansker og rus, men dette var dessverre alt vi fikk tid til i dag. Et viktig budskap å ta med hjem er at vi må bli flinkere på å identifisere utviklingshemming, og vi må sørge for en god kartlegging av adaptiv fungering for å vite hvor vi som hjelpeapparat kan tilrettelegge til funksjonsnivå, eller må finne kanskje utradisjonelle måter å fylle gapet mellom kravene vi stiller i behandling til boevne eller til arbeid, og pasientens faktiske fungering. Da gjenstår det bare å si takk for oppmerksomheten, og ta gjerne kontakt om du har spørsmål knyttet til dagens tema. Takk til Kirsten Johanne. Vi har nå fått Arne Klyve tilbake igjen i stolen. Og nå lurer jeg på, Arne, når du hører Kirsten Johanne snakke om lærevansker,
Hvilke refleksjoner gjør du deg? Ja, for det første er jeg litt overrasket over nær en tredjedel av pasienter innlagt i rusbehandling har generelle lærevansker. Og er det noen som vi skal tenke på når det gjelder likeverdige tjenester, så er det akkurat denne. De har akkurat like stor rett til spesialisert behandling som alle andre. Vi hører at det veldig mye drop-out, og det stort frafall, og spesielt med disse. Og så har de heller ikke blitt fanget opp av hjelpeapparatet tidligere. Selv om mange av de har vært i kontakt med PP-tjeneste og barnevern, så har han ikke fanget opp disse tingene. Og det blir ikke synlig før en er enten kanskje i fengsel eller i rusbehandling. Og så bedte jeg meg merke dette med hvordan er det vi snakker med disse. For kan jeg bruke vanlige måter å snakke med disse? Hva oppfatter de altså? Og så tenkte jeg også på motiverende samtale, som er sånn satsingsområde for kompetansesentrene. Går det an å skreddersy også motiverende samtale for en gruppe med så annerledes repertoar for å oppfatte ting? Det synes jeg er viktig. Godt poeng. Ja. Hun gir gode råd på kartleggingsmetoder. Det kan vi merke oss. Dette er kompetanseheving. Dette er noen redskaper vi får nå i rusfeltet som vi må ta i bruk. Og så avslutter hun med å si, det kan for så vidt være min avslutning også, at vi trenger å lose dette inn i forhold til noen få som jobber med oppfølging med disse, at ansvarsgruppene fungerer, og at individuell plan også fungerer for disse. Takk skal du ha, Arne. Vi skal få høre mer fra deg senere. Vi skal litt tilbake til eldre nå. To grupper. Folk med rusavhengighet blir eldre, og den øvrige befolkningen som utvikler rusproblemer på sine eldre dager. Helsetjenester må tenke nytt, og vi skal se en kort reportasje med rådgiver Bente Øfsti, som har spennende planer for Bærum kommune. Rett etter reportasjen, så går vi rett over i et foredrag med lege Fred Rune Ram fra Korus Sør. Hei og velkommen til Bærum kommune og Sandvika sentrum. Jeg jobber i rådgivning rus og psykisk helse, som er et lavterskeltilbud for mennesker som sliter med rus, psykisk helse og andre sosiale utfordringer. Jeg skal fortelle dere i dag om et prosjekt som Bærum kommune har startet opp, som heter Aldring og rus. De er knyttet til vår tjeneste, men også til flere deler av Bærum kommune og også spesialisthelsetjenesten. Det er finansiert av kommunale rusmidler hos Fylkesmannen og er forankret i rusmiddelpolitisk handlingsplan ved at eldre og rus har fått en større plass i planen som fornyes nå. Grunnen til prosjektet er at vi ser de nasjonale trendene i forhold til eldre og rus. Og spesielt i forhold til alkohol så vet vi at eldre drikker mer, og de drikker oftere enn det de har gjort enn tidligere generasjoner har gjort. I Bærum kommune så er det mange som har høy utdannelse og høy inntekt, men vi har også store inntektsforskjeller i Bærum. Og det betyr at det kan medføre en del sosiale og helsemessige utfordringer. Dette arbeidet er ikke rettet mot generell forebygging av foreldre, men det er rettet mot de som allerede har oppnådd en form for skade. Målgruppa har vi delt i to, kanskje mest fordi man kan se at tiltakene kommer til å være litt ulike. Det ene er de som er over 65, som vi kaller risikobrukere, som på en måte blir risikobrukere nettopp fordi de blir eldre. Og så har vi en annen målgruppe som er 45 pluss. Det er de som har en kjent avhengighet og som tjenesten har kjent over tid. Ofte de vi tenker på som marginaliserte og som har behov for flere tjenester. Så, hva vil vi oppnå med dette? Jo, vi ønsker oss at brukerne og pårørende skal komme tilbake og si at de har fått riktig hjelp, og at den hjelpen har vært samordnet. Jeg har kalt dette aldring og rusfakta. Hvis vi går til helsedirektoratet, så sier de eldre og rus. Men grunnen til at jeg har forandret litt på den overskriften, eller det som på en måte er helsedirektoratets prosjekt, det er fordi at
Eldre et litt uklart begrep, og det andre at rus i seg selv et uklart begrep, og i alle fall når vi kommer til denne aldersgruppen, så rus sammensatt og ofte forklart og må forstås på en litt annen måte. Og så det spørsmålet om hva jeg skal konsentrere meg om på disse 15 minutter jeg har fått til rådighet, og da konsentrerer jeg meg litt om bakgrunnen for hvorfor dette blir en problemstilling. Vi har hørt litt om det tidligere i dag, men jeg skal også si litt om bakgrunnen. Vi har jo denne berømte eldrebølgen, og da ser vi at det er jo ikke bare i Norge vi har dette her, det gjelder hele den vestlige verden. Vi har en aldrende befolkning over hele fjøla. Og Norge er ikke det land som er egentlig mest utsatt for dette engang, men vi blir veldig mange gamle. Det blir mange gåstoler og sånne støttestrømper og den slags etter hvert. Vi blir veldig mange. Så eldrebølgen den kommer, og hvis vi ser på de konkrete tallene i Norge, så ser det jo sånn ut, og da må jeg bare se på skjermen selv også. Hvis vi ser på, vi får før 2000, før 2050 tror jeg dette her, så er det 2000% økning i personer over 100 år. Det er fortsatt få personer, men det øker voldsomt. Og hvis vi ser på gruppene under, så er det også en voldsom økning, og det er kanskje de vi skal konsentrere oss mest om. Det er altså en voldsom aldring i befolkningen, og der jeg kan også legge til at det er sånn at i rundt 2030 så vil det i Norge være slik at samfunnet har større trykk på omsorg for de eldre enn de har for omsorg for barn. Vi har et skjæringspunkt rundt 2030. Så det er konklusjon nummer en, og det blir noen konklusjoner underveis. Bare antallet eldre vil by på utfordring med hensyn til rusmidler. Når det blir flere som bruker rusmidler, så får vi også mer problemer med dem som bruker rusmidler i denne gruppen. Og så har vi en ting til. Vi har endringer i holdninger, og dette har jeg ikke sugd av eget bryst. Dette har jeg fra Britt Slagsvold på NOVA. Vi har mer liberale holdninger til rusmidler. Vi har blitt annerledes, og vi har fått også mer hedonistisk holdning. Med hedonisme så mener vi jo at vi er mer opptatt av vår egen nytelse enn av omsorgen for naboen. Vi har blitt mer urbanisert, og det er klart sammenheng mellom bruk av rusmidler, og da særlig alkohol, og urbanisering. Det brukes mye mer i byene enn på landsbygda. Vi har høyere utdanning. Høyere utdanning er forbundet med mer alkoholbruk. Og så har vi bedre økonomi, og selv om vi kan klage på polprisene, så er det slik at relativt til både inntekt og relativt til pensjon, så har prisene falt betydelig i Norge. Så selv om vi klager på at svenskehandelen har vært ligget nede, så er det fortsatt billig alkohol i Norge, sammenlignet med hva det var for noen år siden. Og så har vi mer individualistiske holdninger, og dette er jo hele sosialdemokratiets problem. Vi har blitt mer opptatt av å realisere oss selv, og ta ut vårt eget potensial og leve vårt eget liv, enn å tenke på de som ikke er så privilegiert som oss selv. Det har blitt mindre kollektivistiske holdninger i samfunnet generelt. Det er konklusjon nummer to. Samfunn og kultur gjør at bruken av rusmidler i eldregruppen vil øke. Vi har altså flere eldre, og så vet vi at bruken av rusmidler vil øke på grunn av forhold som ligger helt utenom rusen egentlig, eller utenom rusmidlene. Så sa jeg jo at dette med eldre er et sammensatt begrep. De fleste studier på dette, de starter på 65 år. Vi hørte tidligere i dag at det er fra 50-årsalderen, og egentlig kunne jeg snakke om kognisjon. Vi skal vite at vår egen hjerne, der begynner en kognitiv reduksjon fra 25-årsalderen, samtidig som andre deler av hjernen er under oppbygging, og så går det gradvis nedover. Vi har altså en kognitiv reduksjon i denne gruppen, men det slår først ut fra 65 oppover, og ikke bare negativt, det er også en del positive ting. Eldre mennesker, de skal huske på, er veldig kloke mennesker, og de har mye livserfaring, og de klarer å koble erfaringer mot det som skjer her og nå, på en helt annen måte enn yngre mennesker gjør. Yngre mennesker er skarpere og raskere, men eldre mennesker er klokere og klarer å se sammenhenger. Det er relativt få studier på eldre og bruk av rusmidler. Jon Jonsen pleier å si at doktorgradene ligger på rekke og rad her for dem som vil ta det. Så vi har et litt dårlig kunnskapsgrunnlag. Men hvis vi ser på gruppen da, fra 65 pluss som eldre, så er det en gruppe på 30-40 år. Og hvis jeg sa til dere at vi skulle behandle en 20-åring på akkurat samme måte som 60-åring, så ville de sagt at nei, det går jo ikke an. Eller hvis jeg sagt en 10-åring på samme måte som en 50-åring, så ville de sagt at det går ikke an. Men av en eller annen grunn så putter vi alle i 65 inn i en gruppe som heter eldre, mens det egentlig
ikke er en gruppe, men det er en stor populasjon av individer. Og det er noe av det som gjør dette veldig utfordrende. Hvis jeg snakker om alkohol, så kan jeg si at det er 50-åringer som ikke bør bruke alkohol i det hele tatt. Og så finnes det 80-åringer som tåler faktisk ganske mye. Det er store individuelle forskjeller, og hvis vi begynner å på en måte lage dette til en gruppe, så har vi ikke klart denne individualiseringen som behandlingsapparatet skal gjøre i henhold til retningslinjer og lov. Når vi da kommer til aktuelle rusmidler, så har vi de illegale rusmidlene, og så har vi tobakk, og tobakk har en spesiell funksjon her. Og så har vi medikamenter som er satt i parentes. Medikamenter er noe du får forskrevet av lege for en eller annen tilstand. Og likevel så vet vi det at 50% av medikamentbruken ikke brukes slik som legen har forskrevet. Og når det er noen av disse medikamentene som også i tillegg er vanedannende, så brukes de av og til for å få en rusopplevelse, eller i alle fall det som eldre vil kalle rus. Rus har ikke en samme betydning hos eldre. Selve rusopplevelsen blir mindre, mens de psykomotoriske effektene av medikamentene er like, slår like betungt inn som om du var yngre. Og så har vi alkohol, som er det store. Alkohol er jo som mjøs, altså illegale rusmidler er som en vannpytt i forhold til mjøsa. Alkohol er det store rusutfordringen i Norge. Det er det i det hele vestlige verden. Illegale rusmidler er vi veldig fokusert på, men det er et mindre problem, og enda mindre problem i denne aldersgruppen. Men la oss gå løs på disse midlene. Sånn ser det ut fra Folkehelseinstituttet i 2016. Der ser vi at cannabis har jeg satt nede i hjørnet. Hvis vi ser hvordan de bruker cannabis her, så ser vi at det er relativt få som bruker cannabis i Norge i gruppen eldre. De som er 55-64 år og enda mindre høyere opp. Men vi har begynt å få de første sykehusinnleggelsene av 70-80-åringer i cannabisrus. Altså forvirring av ukjent årsak, og så er det cannabis som ligger til grunn. I tillegg så tror jeg at det kommer til å skje noen endringer i amfetaminbruk, for eksempel, nettopp fordi amfetamin har en litt stimulerende effekt på kognisjon i mindre mengder. Tar du mer, så blir det bare tulla alt sammen. Men hvis vi ser på USA, så har det vært en voldsom økning i cannabisbruken, og veldig ofte så kan vi se at det som først vi ser i utlandet, kommer også til Norge. 65 pluss, der har vi hatt en økning fra 2002 til 2016 på 333% når det gjelder cannabisbruk. Så vi kan forvente at det kommer en del andre rusmidler inn i dette fagfeltet enn det vi har vært vant til å håndtere så langt. Når det kommer til tobakk, så ser vi her faller jo det for befolkningen i sin helhet. Vi røyker mindre og mindre tobakk. Men det faller minst i den eldre aldersgruppen, og det har en spesiell betydning, og kommer jeg litt tilbake til. Medikamenter med ruseffekt hele landet i 2019, det er brukere per 1000 innbyggere, så er ingen, og da har jeg valgt bare sterke smertestillende og sovemedisiner, som vi kaller vanedannende medisiner. Da ser vi jo klart at det er de eldre som bruker mest av dette. Det er ungdommen vi er fokusert på når det gjelder disse rusmidlene, men det er de eldre som bruker mest, og de bruker det ikke slik som legen foreskriver i så stor grad som legen tror. Og i tillegg så er det slik at de også har på grunn av litt sånn kognitive endringer, så husker de ikke helt sikkert om de tok denne beroligende tabletten om morgenen, så de tar en ekstra en klokka 11 på formiddagen, altså den type problemstillinger. Og så før jeg går videre på akkurat medikamenter, så vil jeg si at det er en rekke andre medikamenter som henger sammen med alkoholbruk, som vi ikke regner blodtrykksmedisiner, en del antibiotika, en del av disse medisinene som eldre mennesker bruker, henger sammen med alkohol, for alkohol har egne farmakologiske egenskaper, akkurat som medisinene har det. Konklusjon 4 er altså at det er sannsynlig at rusbildet er i endring, og det er de eldste som påvirkes minst med hensyn til røykeslutt. Og det er de eldste som bruker mest vanedannende medisiner. Hvis de bruker vanedannende medisiner på toppen av alkohol, så er ikke 1 pluss 1 2 lenger, da er 1 pluss 1 4. Røyk og vanedannende medisiner øker sjansen for bruk av mer alkohol. Og så tror vi kanskje at man bruker beroligende medisiner for å ikke drikke så mye alkohol, og omvendt. Men det stemmer ikke. Det er de som drikker mest alkohol som også bruker mest vanedannende medisiner, og da har de denne dobbelteffekten. Hvis vi ser på alkoholutviklingen, det ser jeg i målgruppen for det jeg snakker om. Jeg er jo gammel, men jeg snakker nå med ungdomlig hastighet her, føler jeg. Hvis vi ser på alkoholutviklingen i USA fra 2002 til 2013, så er ikke så tallene i seg selv ikke så interessante. Men hvis vi ser på generell bruk, så har den økt med 22,4% i løpet av disse årene.
Hvis vi ser på ruslidelsene i samme tidsrom, så har det økt med 106%. Altså, det betyr at en mindre økning i bruk fører til et relativt stort utslag i problematisk bruk av rusmidler. Så ser vi på alkohol og alder her i Norge. Dette fra Sirus, og der ser vi hvordan det har økt. Hvis vi følger den blå søylene her, som jeg drikker ofte alkohol, så ser vi at den har økt veldig fra 1995 til 2008, og jeg har dessverre ikke data fra senere. Dette basert blant annet på helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag, og jeg har ikke data lenger enn til 2008. Du må være forsker for å få lov til å komme inn i databasene der. Men utviklingen vet vi at har fortsatt. Så ser vi også en annen ting, at de opplever seg ikke som så beruset, men det er mer fordi de ikke opplever rusen på samme måten, for promillen er høyere når du blir eldre ved samme inntak som når du hadde når du var yngre. Drikkefrekvensen. Her ser vi det, det er de eldste som drikker oftest alkohol, og ofte er frekvensen på alkoholbruken noe av det som det avspeiler også hvordan vi får utviklet problemer her. Dette er det jeg mente med at holdningen endrer. Det er Elin Ørjasæter som sier at rødvin er den nye kaffekosen. Det var først som samlet de gamle seg for å drakk kaffe, og så spiste de søte kaker. Det var ikke det så sunt heller, men det var det de gjorde. Nå velger de rødvin, ost og kjeks i stedet, og denne holdningen er veldig, veldig avgjørende for hvordan rusfeltet vil utvikle seg med aldring. Helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag, det er fra 95-97, altså opp til 06-08, så ser vi det er andel av kvinner og menn som rapporterte problematisk drikkeadferd, og da ser vi at den har økt i betydelig, se på gruppen over 80 år for eksempel, hvordan denne andelen stadig øker. Vi får mer og mer problematisk drikkeadferd som selvrapportering, slik som det er i helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag. Og en ting med dette her er at det øker mest hos kvinner. Det er fortsatt menn som drikker mest, men det øker mest hos kvinner. Og jeg har en svoger som er geriater, og han er veldig opptatt av at alle menns uvaner tåles vesentlig dårligere av kvinner. Og det gjør at selve utviklingen med at kvinner drikker mer, det er et spesielt aspekt ved dette som gjør det problematisk. Andel av befolkningen registrert med ruslidelse. Her ser vi hvordan det ser ut. Jeg skal ikke se på, men jeg ser bare at det blir flere og flere i denne eldre gruppen, særlig på alkohol, som registrerer, også har registrert ruslidelse. Konklusjon 5, alkohol, totalkonsum og problemkonsum øker hos eldre. Og så, hvorfor da akkurat eldre? Hva er spesielt for eldre med hensyn til rusfiler? Det er individuelle faktorer, og så er det folkehelsefaktorer, og kanskje kommer jeg til folkehelsefaktorene, hvis ikke så får vi bare la det ligge. Men se på de individuelle faktorene her. Aldring i seg selv. Vær klar over det at alkohol fordeler seg i væskevolumet, og vi tørker og skrumper med årene, slik at vi får mindre væskevolum og fordeler alkoholen i. Det betyr at et glass rødvin gir en vesentlig høyere promille hos en 80-åring enn det gjør hos en 40-åring. Og likevel, vi snakker ikke nå om misbruk, men vi snakker om at de får faktisk høyere promille ved det samme inntaket, som kan være et veldig moderat inntak. Og det er ofte ikke de gamle klare over. Det må vi i hvert fall gjøre dem oppmerksom på, at de tåler alkohol dårligere bare på grunn av aldringen i seg, eller fysiske forandringene, og så kognitive forandringer. Og nå ble det nevnt i en tidligere paneldebatt her, dette med de kognitive endringene. Det er et sammensatt bilde på det, så jeg skal ikke gå inn i, men det, hvis du drikker mye i hvert fall, så slår det kognitivt negativt ut. Sykdom, psykisk, fysisk. Vi har hørt at det har vært en underdiagnostisering av en del psykiske sykdommer hos eldre. Vi tilskriver det aldringen i seg selv, det stemmer ikke. Veldig mange av de gamle som har psykisk sykdom blir bare ikke diagnostisert med dette. Man tilskriver det noe som kunne vært behandlet, egentlig. Fysisk, så har jeg alle degenerative forandringer i kroppen påvirkes av alkohol. Alkohol er det eneste globale rusmiddelet vi kjenner. Det påvirker absolutt alle organsystemer i hele kroppen. Så har vi medisinbruken, sammenblandingen med medisinbruken. Den kommer ved 1-2 enheter alkohol. En enhet i Norge er 12,8 gram. 1-2 enhet begynner samvirkning med medisiner, og det er ikke tvil om at det er de eldre som bruker mest medisiner, nesten uansett hva slags medisiner vi snakker om. Da har vi en sammenblanding. Pårørende perspektivet skal jeg ikke si så mye om, men det er jo sånn at rundt en eldre med et rusproblem som er litt ut av kontroll, så er det veldig, veldig mange som lider helsemessig av den eneste problem. Maksimalt kapasitet fødes vi ved, så kommer aldringsprosessen, de kan vi påvirke litt. Vi har aerobtrening, vi kan spise C-vitaminer, sånn middelhavskost og så videre. Så får vi en normal restkapasitet.
Og så får vi sykdomsprosesser, medisinbelastning, og så legger vi og medisinbelastning, for husk at all medisin som virker, alt som virker av bivirkninger, bare sånn at jeg har sagt det, det hvis du ikke har noen risiko for bivirkninger, så kan du regne med at det heller ikke har noen virkninger. Så da har vi en funksjonell restkapasitet etter dette. Og på toppen av det så ser vi alkoholen, og da får vi bunnlinje, helse og funksjonslinje, og det er det som er interessant, altså hvordan har vi det til slutt, og hvordan går det med oss, og hvordan går det med autonomien vår, og hvordan klarer vi oss selv. Det som er felles for dette er at alt dette er individuelt. Vi, altså, aldringsprosessen er forskjellig fra person til person, og ikke nok med det, men det er også forskjellig fra organ til organ i kroppen. Slik at vi må legge inn dette individuelle aspektet hele veien. I sykdomsprosessen, vi vet jo at folk blir syke i forskjellig grad, bruk av medisiner det samme, alkohol kom på toppen av dette. Vi må altså være klar over at vi kan ikke behandles som gruppe, vi må behandles som individer. Dette her, det er noen av de faktorene som jeg snakker om når det gjelder. Demografiske faktorer skal jeg hoppe litt over, for jeg har noe med bosted og hvordan dette totale bildet er. Dårligere helsetilstand, søvnvansker, mestringsstil betyr en del, tidligere høyt forbruk og sosiale faktorer, både isolasjon og utstrakt sosialt liv, øker alkoholbruken. Det er likevel bedre å drikke litt alkohol i godt sosialt lag enn å drikke det av ensomhet og sorg. Så alvorlige livsendringer som denne gruppen har mest av. Egentlig folk, de mister folk, folk dør. Litt komplisert bilde, men dette er på en måte helsemyndighetens anbefalinger når det gjelder bruk av alkohol i denne gruppen. De som ikke bruker alkohol skal fortelles at de har gjort et klokt valg. De som ønsker å slutte med alkohol bør oppmuntres til å slutte med alkohol. Og de som vil fortsette å bruke alkohol bør oppfordres til å redusere mest mulig. Konklusjon nummer 6. Nå er jeg anpusten. Alkohol selv i mindre mengder utgjør en større helserisiko hos eldre enn hos yngre. Det er en veldig, veldig viktig faktor. Så hopper jeg over dette med omsorgsbyrden, det har jeg sagt nå, men jeg har lyst til å si litt, ta det aller siste bildet, for nå er jeg ferdig med tiden min. Kan jeg få lov til å bla litt fort i dette her, bare så bla jeg gjennom dette. Den er forstått, hvem vil ta byrdene? Det er jo forstått interessant. Vi er ikke veldig innstilt i Norge på å pleie våre gamle. Så hvis omsorgsmodellen i Norge faller sammen, så er ikke vi forberedt på å ta de gamle hjem fra sykehjem fordi de ikke har plass der. Vi er faktisk skiller oss ut veldig, veldig i verdenssammenheng med at vi skyver dette over på de offentlige. Siste konklusjon. Velferdsmodellen vår forutsetter at vi i stor grad må leve med et høyt funksjonsnivå til vi dør, og rusmiddelbruk hos eldre kan stå i veien for dette målet, og vi oppsummert så bør vi dø med støvlen på. Det bildet er ikke akkurat helt illustrerende, vi skal ikke skytes, men vi må prøve å holde oss friske så lenge vi kan, slik at vi ikke på en måte får denne velferdsmodellen vi har i Norge til å rakne, og da har jeg brukt opp tiden min. Takk. Takk til Fred Rune. Da er Arne og jeg tilbake igjen i stolene, og Arne, dette med aldring og rusfakta. Flere i en aldrende befolkning har altså behov for å ruse seg. Hva slags fenomen er det? Altså, helt åpenbart at det er sånn, for han viser jo overbevisende statistikk på at sånn er det. Og vi blir eldre, vi leser i folkehelsemeldingen at vi skal opp på tredjeplass i verden på antall leveår. Vi ligger på 10. plass nå, i 2030 skal vi opp på 3. plass. Og det betyr at det hoper seg opp med folk i høy alder, med et ganske bekymringsfullt bruk av alkohol og andre rusmidler. Og hva er dette? Nei, det er kombinasjoner, det han var inne på med det gode økonomi, folk er ute av lønnsarbeid, reiser mye og ja, mange faktorer. Det som slår meg her, det er at dette er jo kunnskap i bevegelse. Sant? At jeg har fulgt med dette feltet en stund, og så kommer det hele tiden nye ting. Også. Så den kompetansen og det som Fred Rune Ramm bringer inn, den er viktig å ta med oss i repertoaret vårt for hvordan vi skal møte dette. Og for meg er det to ting som er viktige. Det ene er akuttskadene. De vet vi nok om. Altså, det er mange ting du gjør av torskeskap når du har drukket for mye, og så får du til og med høyere promille hvis du er eldre, så du må være ekstra forsiktig med det du konsumerer om kveld før du kjører bil dagen etterpå. Det andre er langtidsskadene. Og da snakker vi også om de som har vært yngre og begynt å drikke veldig tidlig, og så da når høy alder, som er ganske skadd helsemessig også. Mm.
Men du nevnte det der med arbeidslivet. Har det noe betydning i dette med tilhørighet til arbeidslivet, tenker du? Altså overgangen til enten uførhet eller pensjon? Ja, jeg tror det veldig lite. Det ser vi jo også at det lite så regulerer deg når du er ute av lønnsarbeidet. Sant? Der du før kunne gå og hadde oppgaver, nå stå opp til, så er det jo litt sånn, da øker fuktigheten når du da er ut av lønnsarbeidet. Og jeg synes det er spennende også med ja, at det er spesielt kvinner som nå øker opp bruken sin av alkohol. Altså det, dette må vi også kjønne, som vi må med alle andre temaer i rusfeltet, som må jo ha en kjønnsdimensjon. Jeg bare sier helt på slutten at jeg holder kurs for besteforeldre. Og det er en spennende gruppe. Og, men jeg må være veldig høflig når jeg snakker om dette temaet her. Altså, for det er lett å gjøre moralistiske overslag når du pirker bort i alkoholbruken til folk. Altså. Men jeg spør litt sånn retorisk, går det an å tenke seg at samvær med barnebarn er en sånn edru-sone? Og det er det mange som nikker til. Altså. Så vi må lirke det inn i ulike sammenhenger også, tenker vi. Og han, Fred Rune her, ga oss i et morderisk tempo så mange viktige ting å ta med oss, at jeg gleder meg til å... Jeg skal også se dette i etterkant. Altså. For jeg fikk ikke med meg godt. Nå skal vi over til brukerperspektivet i likeverdige tjenester. Vi har gleden av å ønske Line Eiknes Langsholt, rådgiver i brukermedvirkning i Helsedirektoratet. Velkommen. Vær så god, Line. Som Tore nevnte, så er jeg altså rådgiver i brukermedvirkning i Helsedirektoratet, og jeg pleier å starte alltid med å si noe om det først, fordi det å være jobbe i Helsedirektoratet er også en formell greie. Og jeg er da egentlig, jeg kommer fra brukerrepresentantrollen og har vært det i mange år, og det er for så vidt min rolle fortsatt å være en litt sånn løs kanon på dekk. Og jeg får lov til det, men da må det være liksom viktig at dere som lytter vet at det jeg sier, det sier jeg som rådgiver i brukerbevirkning, og en med brukererfaring, og ikke som en offisiell talsmann for Helsedirektoratet, for det er ikke sikkert at Bjørn Gullvåg vil mene akkurat det samme som meg. Han vil i hvert fall ikke uttrykke seg på samme måte som det jeg gjør. Jeg skal snakke litt da om brukermedvirkningsrollen, og i forhold til om eldre og brukermedvirkningsrollen, så blir jeg liksom, da jeg satt og tenkte på planen av dette her, så blir det sånn at det fra et brukermedvirkningsperspektiv, så er det jo ikke sånn at brukermedvirkning er annerledes når du er eldre enn når du er ung. Brukermedvirkningsperspektivet er jo det samme uansett, ikke sant? Og det handler jo om å bli sett og bli respektert og bli tatt med på råd og bli lyttet til og så videre. Men så tenker jeg at i denne sammenhengen hvor vi har denne utfordringen med rus og eldre, så tenker jeg vi kanskje har to hovedgrupper som jeg har tenkt på. Og det er jo at vi har denne gruppa som får veldig mye oppmerksomhet, som er veldig vant til å snakke opp, og det er de som har ruset seg lenge i mange år, og som fordi om de nå har 10-20 års kortere levetid, mange av de, det vet vi jo, så er det likevel sånn at du begynner å få veldig mange eldre, aktive rusavhengige som ruser seg på illegale stoffer, og som nå trenger tjenester i det mer ordinære tjenesteapparatet, hjemmehjelptjenester, helsehus og så videre. Og de, tenker jeg, de er jo en gjeng som er vant til å ta imot tjenester. De er litt sånn at de må ta imot tjenester enten de vil eller ikke, mange av de, og de er vant til å være i den brukerrollen, og de er krevende, men veldig takknemlige, og de er liksom vant til å være i en sånn rolle. Da. Så kommer denne gjengen som jeg da, som Bjørn Gullvåg da ikke ville ha sagt det, men som jeg da tillater meg å kalle for pille- og pappvin-gjengen. Fordi at, som det har blitt sagt av mange tidligere foredragsholdere nå, så er det en voksende gruppe, og det vet vi ganske mye om. Og de har nok et litt annet perspektiv når det gjelder å få tjenester. De har en mye mer kanskje autonomt utgangspunkt. De er mer og mer opptatt av service når de skal motta tjenester. Og de er nok mye mer... Mange av de vil nok jeg påstå, da, uten at jeg vet det helt sikkert, men jeg kan tenke meg at mange av de er veldig mye mer i benektelse når det gjelder sin egen problematikk.
Og det å være benektelse når det gjelder sin egen problematikk, det gjør jo også en god del med den brukmedvirkningen. Så det jeg sitter og har litt humor på når jeg sitter og tenker på det her, så jeg tenkte liksom helsehuset da. Så jeg tenkte de gode gamle gutta, boys og damene våre som kommer inn på helsehuset, og så har vi den nye flokken. Det kommer til å bli litt av en fest. Skikkelig party. Og det misunner jeg ikke de som skal jobbe der, og som skal jobbe brukermedvirkning i sånne sammenhenger. Fordi at her snakker vi jo om brukermedvirkning. Her er vi liksom inne i kjernen av brukermedvirkning, tenker jeg. For at det her handler egentlig om retten til å ruse seg på den ene siden, og så handler det om retten til å få hjelp på den andre siden. Og det her er litt midt i skjæringspunktet for hva som er brukermedvirkning. Fordi at når er det at brukermedvirkningen skal stoppe, og når er det den faglige forsvarligheten begynner, ikke sant? Fordi at det har aldri vært meningen av det for oss som har drevet med brukermedvirkning. Det tør jeg påstå, at det aldri vært meningen for oss som har stått på barrikaden og kjempet for brukermedvirkning i mange år. Så har brukermedvirkning egentlig ikke vært at vi skulle bestemme alt. Vi søker jo hjelp. Derfor trenger vi jo også at det er en faglig forsvarlighet. Og hvor faglig forsvarlig er det å la meg fortsette sitte opp på helsehuset da, og bestille alkohol, og sitte der og drikke meg sykere og sykere? Hva er det man som fagperson gjør med brukermedvirkningen da? Ikke sant? Er det riktig av en... Det er jo ikke faglig forsvarlig av en fagperson å la meg fortsette med det. Så da kommer vi jo til det som... Er det helt grunnleggende brukermedvirkning, og som er det samme, enten du nå har kognitive utfordringer, at du er gammel eller ung, men som også er en veldig, veldig spesiell del av dette med rusproblematikk, det er jo det at det er jo, jeg pleier å si det, når du ruser bort jobben, kona, ungene, hjemmet, når du ruser bort alt, og så sitter du allikevel og mener at nei, det går bra med meg, jeg har det bra her, liksom, så er det veldig tydelig for alle andre at du har egentlig ikke det. Og hva slags brukermedvirkning skal vi ha da? Da er det veldig lett, og jeg er veldig bekymret for at det kan bli veldig lett også for folk som ikke er vant til å jobbe med rusavhengige, som er travle, som har mangel på ressurser, og som gjerne vil gjøre en god helsefaglig innsats og gi mye omsorg og holde brukerne fornøyde, så er det veldig lett da at man ikke går inn i den vanskelige samtalen som er en forutsetning for at vi skal få til god brukermedvirkning. Og i den samtalen så er det, som det har blitt vist her tidligere, man er nødt til å ta opp det som er problemet. Og det med alkohol, det kan man, altså, det med rus, det er jo forskjellen mellom de to gruppene, ikke sant? For den første gruppa, de er jo kjempevant til å identifisere seg med at de er rusavhengige. Den andre gruppa vil helst ikke snakke om dette, og vil helst ikke ha det på seg, at man har et problem. Jeg vet jeg generaliserer, men det har jeg lov til som brukervirker å sette litt på spissen, fordel jeg har. Og når man da liksom er i den situasjonen som disse folka her er, så er det faktisk sånn at samfunnet har nesten sånn tabu, det er nesten et tabuområde, det å gå inn og bry seg med hvor mye folk drikker, for det er en privatsak. Sju minutter å liksom skulle si, finne løsning på dette, det kan jeg dessverre ikke. Så det jeg må bare avslutte med, og som alltid er mitt bestemte budskap. For jeg tenker, altså... Jeg har vært totalavholdende, jeg har vært tidligere rusavhengig, jeg har vært totalavholdende i 18 år da, og det er veldig mange jeg kjenner som er rusfri, som sier det, at jeg skal holde meg rusfri, men når jeg blir gammel, da skal jeg tillate meg å begynne å ruse meg litt igjen, for at da kan jeg liksom, ikke sant? Sånn. Og for meg så er det helt omvendt, fordi at jeg kan ikke tenke meg egentlig noe verre enn å være gammel og syk, og i tillegg være rusavhengig. Og jeg kan ikke tenke meg noe verre enn å ikke få hjelp. Og det er ikke sånn at fordi du er 75, fordi du er 80, så er det ikke håp for deg. Det er alltid noe i deg som ønsker seg et bedre liv, og det er der brukermedvirkningen må hentes fram, i det håpet. Takk. Tusen takk, Line. Hva er det som påvirker oss? Og hvordan? Kan samfunnets innretninger påvirke oss? Kan rett og slett organiseringen av helsetjenestene ekskludere pasientgruppen
men på sett og vis tildekt, sånn at folk oppfatter og opplever at de selv årsaken til hvorfor de strever med utenforskap, marginalisering, ensomhet og arbeidsledighet. Vi skal få høre mer fra Arne Klyve. Vær så god. Ja, jeg har også lyst til å takke for invitasjonen til å være med på denne fagkonferansen. Og overskriften er «Hvor tok det sosiale perspektivet veien?». Det er jo sånn at det sosiale er jo ikke blitt borte, men det er liksom borte fra profesjonene våre, borte fra debatten. Og jeg har tenkt å forsøke å undre meg litt gjennom det, og se litt på årsakene til at det forsvant. Dette perspektivet handler opprinnelig om mennesker i samfunnet, og samfunn i mennesker. Og da handler det også en del om det sosiologiske. Det er et tett slektskap mellom det sosiale perspektivet og det sosiologiske, sier han. Jeg synes jo selv at det har blitt alt for mye individualpsykologi i rusfeltet, og for lite sosiologi, for å si sånn. Jobbet sin tid i et stort kompetanssenter med en stor klinikk, og det var 30 psykologer der, og det var en sosiolog. Det sier noe om hvordan vi prioriterer blikkene på dette. Jeg har lyst til å gå litt tilbake til to hedersmenn i etterkrigstiden, to sosialdemokrater, Karl E. Vang og Fredrik Melby. Disse stolte, flotte legene som så det sosiale strevet i alle folks problemer. Livsbetingelser, så litt på fattigdom, og sykdom ble alltid satt inn i en sånn sammenheng. Melby, som var hygieneoverlege i Oslo, og Evang, som var helseminister. Da var de opptatt av solidariske løsninger, og det skulle prege alle tiltakene vi satt i gang. Så det er mange som husker Margaret Thatcher sitt berømte utsagn. Det er ikke noe som heter samfunn. Og det er kun individer, menn og kvinner, og til nød familier i 1987. Og det der har fargelagt veldig mye av tenkningen i andre vestlige samfunn også. Jeg jobbet i sin tid med å søke unge gutter og jenter inn fra Bergen til Selbu-kollektivet. Vi sendte 40 ungdommer fra Bergen opp til Selbu-kollektivet, og så har inn i ettertid sett på hvem var disse guttene og jentene. Er det noe med hjernen deres? Er det noe i de? Er det noe som liksom kommer innifra? Nei, vi så at den store majoriteten hadde bulker og trøkker med seg i oppveksten. Sånn så det ut også. Og det mest gjennomgripende trekket ved alle de ungdommene, det var dårlige skolehistorier. Så har vi sett at Sosial- og helsedepartementet i 1993, det ble plutselig helse- og omsorgsdepartementet. Altså, hvor ble det sosiale her også? Sosialøkonomisk institutt i Oslo, som fikk to Nobelpriser, de ble i år 2000 til økonomisk institutt. Og som jeg skriver her, viser at siden så har omsorgsbegrepet blitt fortrengt av ansvarsbegrepet. Nå heter det, det er ditt valg, du har, så blir din egen helseminister, du har ansvar for egen læring, du har ansvar for egen helse, det er du som må ta ansvar. Og rett rundt dette så ligger det veldig tett skyld i egen fiasko hvis ikke du fikk det til. Da kan vi peke på deg som ikke tok dette ansvaret i skolen, som later som alle er en bukett med uendelige muligheter og kan velge fra øverste hylle. Vi vet at det ikke er sånn også. Noen er rett og slett allerede fra stellebordet ikke favorisert til et liv i oppreisdeling. For noen år siden så kom det en bok som heter «Fra sosialt arbeid til arbeid med deg selv», og den kan jeg godt anbefale. Ole Jakob Madsen, som er psykolog og ble litt lei av psykologfaget og fullførte innenfor filosofi. Og han og flere andre har skrevet mye om dette. Det vi ser, det er at en enorm sånn psykologisering av sosiale problemer og medikalisering av psykiske lidelser, det er liksom en av tendensene i dag også.
og det terapeutiske løsninger på samfunnsmessige problemer. For eksempel så mener jeg at psykiske lidelser som samfunnsmessig skapt, det bør vi kalle for sosiale lidelser. Læringstrykk i skolen, for eksempel. Det mange nedstemte jenter. Det noe som kommer innifra? Hvorfor har mange det så vondt når vi har det så godt i Norge? Kommer dette innifra, eller det noe som påført utenifra? Hva skjedde med det sosiale i NAV-reformen? En hadde jo forventninger. NAV-reformen var i seg selv kanskje en god idé, altså samlokalisere og samordne tjenestene. Men det ble borte der også. Og jeg husker Ralf Steen på en konferanse i Bergen oppsummerte NAV-reformen som Norges historiens mest mislykkede forvaltningsreform, men alt for stor til å reversere. Og spesielt med tanke på at det sosiale ble borte også. Og på ingen måte kritikk av noen som jobber i NAV-systemet, men det er et dårlig tegn at de aller mest slitne nå ikke får lov å møte opp en gang. De må liksom ringe og få seg en avtale. Og så er det lang ventetid i telefonen, med dårlig musikk i øret, og mange gir opp også. Ja. Det er rett og slett små tikkende bomber som er der ute, fordi at ikke de slapper til skikkelig med helt livsnødvendige problemstillinger. Ida Kok, en samfunnspsykolog, formulerer det så fint. Vi har beveget oss fra samfunn til hver for seg-funn. Jeg synes det er en god metafor. Hver for seg. Du står litt alene også. For unge mennesker er det fremgang, lykke og konsum til å se ut å være de mest grunnleggende tingene å jobbe etter. Samfunnskritikk blir til selvkritikk. Sosiale problemer er jo minst like store i dag også. Der er fattigdom, der er utenforskap, der er alle de tingene vi misliker. Men de er liksom ut av terminologien. Også. De som er sosialfaglig utdannet er litt sånn satt på sidelinjen. Også. Som kanskje de som er mest kompetent til å møte disse grupperne. Driverne. For noen år siden så skulle vi skrive en bok om New Public Management. Og så ombestemte vi oss litt når redaktøren hørte hvor mange nye ord som har dukket opp her. Altså. Altså, terminologi fra den svakeste av alle samfunnsvitenskapene, nemlig bedriftsøkonomien, har infisert hverdagene våre. Altså. Vi snakker om folk i sånn produksjonskategorier. Altså. Forretningsspråket. Leverer dere varene, spør de. Altså. Hva er kundematrisen dere? Altså? Og jeg tror vi får en ideologisk medgift med på veien hvis vi snakker sånn om folk. Altså. Noe av mitt håp er at vi skulle slutte å snakke om folk i produksjonskategorier, forretningskategorier. Altså. Ja. Tjenesteleveranser, portefølje, sykehus blir til foretak. I barnehagen, siste jeg så der, var at nå spør de etter hvor mange enheter har dere i barnehagen. Og hvor mange av de er storbarnsekvivalenter. Så det er de fra 3 år opp til 6, de er blitt storbarnsekvivalenter. For det gir en litt annen økonomisk tildeling. Jeg er jo selv motstander av positiv tenkning, det må jeg si også. For nå er liksom ingenting større i dag enn at du kan tenke deg positivt utdeling. Også. Tenk til sluddere vi forteller folk også. Du må tenke positivt. Livsmestring er kommet inn i skolen nå. Livsmestring. Nye teknikker. Det kommer nye programmer som skal selges ut. Travle lærere skal ta det i bruk. Ole Jakob Madsen mener at dette åpner for individuelle løsninger på veldig sammensatte samfunnsproblemer. Og i verste fall, som skriver i psykologtidsskriftet, kan det bli en spore til nye nederlag for elever. Det betyr ikke at ikke vi ikke skal møte ting åpent og konstruktivt, også, men vi skal se på sideeffekten av det som vi nå innfører, med sikkert de beste hensikter. Også. Så da er det sånn for meg at vi må løfte blikket her også, og vi må være mye mer opptatt av de sosiale komponentene og de samfunnsmessige driverne til livskvaliteten vår.
Og jeg synes år for år nå, så har det perspektivet blitt tonet ned. For sterkt ned også. Ikke plage oss. Ikke dette politikk, sier folk også. Men av og til så krysser arbeidshverdagen vår seg med de politiske oppgavene vi får. Og så er vi så travel at når jeg skal snakke om dette i noen sammenheng, så sier folk, ja, men har vi tid til dette da? Og jeg tror av og til vi skal ta oss tid til det. Jeg synes det veldig bra at denne konferansen også våger å løfte blikket litt ut av det metodiske over i disse over disse tynne luftlagene som jeg har tatt opp. Ja, takk for meg. Nå har vi hatt to timer hvor vi har hørt masse flinke folk snakke om likeverdige tjenester. Nå har vi samlet en bra gjeng her som skal si litt mer om hva de mener er ekstra viktig ut fra sine utkikksposter til rus- og psykisk helsefeltet. Line og Arne har allerede fått mulighet til å gi oss noen gullkorn, så vi skal gi de to andre litt tid først til å fortelle hva som er deres kjepphester eller kanskje viktige perspektiver inni dette. Og med oss så har vi Svein Gulbrandsen, tidligere rusrådgiver hos Fylkesmannen i Oslo-Viken, og Tommy Husby, som er teamleder Ruspsykisk helse Sarpsborg kommune. Og Svein, du kan få lov til å begynne. Hva mener du er viktigst? Dette har vært veldig morsomt å være med på. Dette fagfeltet som vi er en del av er jo mangslungent, og jeg tenker som altså politikk, fagutvikling og organisering. Mange mener noe om dette feltet her, og det vi har hørt nå, det slår meg at vi prøver forskjellige måter å hjelpe folk som lever vanskelige liv. Og så skal vi prøve midt oppi det mangfoldet av veldig vanskelige liv å skape likeverdige tjenester. Og det slår meg at det er en del av de ordningene som jeg lurer litt på om treffer. Vi har en tilbøyelighet i dette samfunnet vårt til å lage ordninger som skal gjelde for grupper og for mange. Og det slår meg at jeg har jo også tenkt på hvordan fungerer NAV-systemet i forhold til de som lever de vanskeligste livene. Hvordan fungerer disse som lever de virkelig vanskelige livene som ikke har orden på noen ting. Når målsettinger blir full digitalisering, og du må ha orden i papirene. Vi har sett så mange eksempler på dette, og jeg vet fra masse kommunekontakt at det jobbes godt ute i kommunene. Men så ser jeg også at en del av disse ordningene som vi framskaffer, og hele tiden prøver å skulle løse disse utfordringene i forhold til disse menneskene som lever vanskelige liv, det er tilskuddsordninger, det er opplegg som på en måte skal gjøre livet bedre. Og så lurer jeg litt på om vi bommer stygt. Fordi det er så stort mangfold. Og i vår iver etter å gjøre det aller beste, så er jeg redd for at noen av de ordningene våre blir det godes fiende altså for noen av disse folka. For jeg har treffet så mange som sier at vi finner ikke fram i dette systemet. Enten det er NAV eller det er en del av disse hjelpeordningene og disse ordningene som vi har klart å skape fram. Så det bekymrer meg litt at vi nå har så mye flinke folk, jeg må si det også i NAV og i kommunene, men vi har så mange ordninger som kommer som politisk, faglig politisk overfra, og som jeg tenker, der må dere ledere, dere fagarbeidere der ute, må oversette disse tingene og gjøre det tilgjengelig sånn at folk som lever vanskelig får nyttiggjort seg både pengene, kompetansen og det samarbeidet som trengs for liksom å få rigge til best mulig livskvalitet da, for disse folkene som lever vanskelig. Jeg sitter litt med den. Mm. Tusen takk. Tommy, tenker du? Jeg tenker det Svein sier, jeg. Men så tenker jeg i tillegg til det, at det, hvis vi skal liksom på en måte kniven på strupen nevne en ting, så må jeg si to. Og det ene er dette med økt medikalisering for denne gruppa vi snakker om. Det var fint at vi i sin tid fikk bestemt oss for at denne tilstanden som rusavhengige har,
ikke har med lav moral å gjøre, men det har en helt klart det har en lidelseskomponent. Det betyr ikke at det kan fikses med en tablett eller et medikament. Og med hva skal jeg si, tilførsel av et medikament eller en sånn medikamentell forståelse av, og, som et førstevalg for å reparere rusavhengighet, så skyves det sosiale funksjonen eller det sosiale arbeidet ut i kulla. Det er på en måte vår tids store ran, mener jeg. At vårt felt har blitt frarøvet det genuint mellommenneskelige som hørte til det sosiale arbeidet tidligere, og som nå har forsvunnet litt i innførsel av en mer instrumentell handling, fokus på korte intervensjoner, at jobbingen skal være knyttet til manualbasert innsats. Ikke sant? Du skal følge en manual, som om mennesker er sånn, som om det var mulig å gjøre. Så den teknifiserte holdningen som vi finner igjen i New Public Management, som har vært nevnt tidligere her blant annet, det mener jeg, altså det å stå opp og snakke for det genuint menneskelige i faget vårt, det vil være, liksom, hvis jeg skal velge en ting, det vil være det viktigste. Altså. Mm-hmm. Takk. Hva tenker dere om det Svein og Tommy presenterer? Ja, dette handler jo om menneskesyn, som vi har touchet så vidt tidligere også. Hvordan passer et sånt program eller en eller annen strømling i form hjelp for ulike personer også, i ulike lokalmiljøer? Så jeg kjenner det veldig sånn påtrengende at det kommer sånne der programmer som er sertifisert, og så skal vi liksom sånn sette de ut i livet. Og så varer det en stund. Jeg husker når barnevernet i mitt nærmiljø skulle omorganiseres, så var det plutselig en metode som det var gullstandarden. Altså. Kom de med gullstandarden? Altså. Og så gikk det noen år, og så ble den evaluert på sånn metanivå, og så viste det seg at den metoden hadde sannsynligvis ingen skadelige effekter. Men da, i mellomtiden så hadde det rigget ned det som var, av godt kvalitetsarbeid, for det var ikke like lett å dokumentere, som sosialt arbeid heller ikke er like enkelt. Det var derfor det skubbet ut sånn som det er gjort. Altså. Det er så vanskelig å hake av kvalitet på sosialt arbeid. Vi vet hvor viktig det er, men å få det liksom, få gjennomslag for den tenkningen som var den, det er, synes jeg er vanskelig også. Så jeg synes de sier viktige ting, disse to herrene. Veldig enig i det som ble sagt. Samtidig så har jo jeg som brukermedvirker også gjennom mange år vært opptatt av dette med standardisering, for at i utgangspunktet så er man imot standardisering kanskje som brukermedvirker, men samtidig så er det jo sånn at vi ønsker oss jo den beste behandlingen som finnes, og det er jo ikke til å stikke under en stol heller at rusfeltet er jo faktisk en av de feltene som kanskje, og sammen med psykisk helse, ikke sant, har vært utsatt for ganske mange gode eller ideer som viser seg å være ganske dårlige i etterkant, ikke sant? Så det med å ha en evidens og det å ha en standard, og da vil jo jeg selvfølgelig bare komme med mitt mantra, så valgte vi å være brukermedvirkning, ikke sant? Fordi at jeg tror at den brukermedvirkningen, det som ligger, og så er jeg veldig glad i recovery-bevegelsen selvfølgelig, fordi det er en brukerbevegelse som endelig er på vei inn i vårt felt også, og jeg tror at det er mulig å ha godt standardiserte rammer for at vi skal få likeverdige tjenester, men vi er nødt for å bygge det opp rundt den individuelle brukbevirkningen for at den ikke nettopp, at vi ikke skal bli offer for det systemet. Og det vet vi jo alle som jobber her at det er en utfordring, for da kommer vi til ressurser og til organisering og samhandling, og det har vi snakket om så lenge jeg har jobbet med dette, i hvert fall som en utfordring. Til, altså standardisering, det er noe med begrepene vi bruker her også, for jeg tenker på, det er jo en trend at vi har fått en økende byråkratisering rundt disse hjelpesakene våre. Og
og når du ser både i vårt felt, rus, psykisk helsefeltet, skole, sykehus, hva det måtte være, så har vi fått en helt klart økende byråkratisering, hvor dette med måling og telling blir på en måte så viktig at vi kan komme i skade for å møte hele denne forsamlingen med folk som lever vanskelig, rett og slett med å på en måte krysse av alle disse modellene som vi jobber etter, og alle disse ordningene som vi skal oppfylle. Så vi kan rett og slett krysse av på alle ark, og på en måte ha ryggen fri uten å ha hjelp av noen. Altså, vi kan gjøre alt riktig i ett perspektiv, uten å gjøre de riktige tingene. Og jeg tenker at for å få gjort de riktige tingene, så må vi i tillegg til standardisering ha med oss et hjerte og noen nærhet og noen relasjoner over tid, og da er vi over det sosiale arbeidet igjen, som jeg tenker er avgjørende faktor for å få tak i noen av de utfordringene som de som lever vanskeligst står midt oppi. Viktig pussy, poeng. Det var et ran. Ja, pussy at vi er så rørende enige. Men det er jo selvfølgelig fordi at vi er innom selve grunnfjellet i faget vårt her, det som har med hjelpyrker for rusavhengige og psykisk syke må tross alt være en genuint menneskelig virksomhet. Ellers så har vi jo liksom gått glipp av hele poenget. Sånn at vi er nødt til å forholde oss til det, men vi har jo vært bekymret en stund for hvordan for eksempel grunnutdanningen av folk som skal jobbe i feltet er. Da. Det har vært ropt en del varsko knyttet til de fagplanene som folk som skal jobbe i feltet vårt er på en måte man skal gå gjennom nå, som har veldig lite direkte relasjonelt fokus, og så veldig mye administrativt fokus. For veldig mange år siden, når jeg var ferdig utdannet barnevernspedagog, så var jo barnevernspedagoger og også sosionomer sosialarbeidere. Nå er mange sosionomer, og de betrakter nesten seg selv som det også, administratører. Går inn i administrative stillinger som saksbehandlere. Det gjorde man også for 30 år siden, men man hadde skulle ha i tillegg en forståelse av de samfunnsmessige forholdene som lå til grunn for at noen havnet på utersiden. Og en del av oppdraget var å også være opptatt av å gjøre noe med det. Det høres kanskje ut som en politisk floskel fra fortiden, og på en måte er det vel sikkert det, da, men det har liksom ikke sluttet å være viktig. Vi er ikke et mindre politisk samfunn i dag enn vi var da. Tvert imot, så er det sånn at det utgangspunktet for å velge de hjelpeyrkene har blitt liksom sudda ut og egentlig veldig lite populært. Sosionomene får jo påk så det holder for tida, og blir jo av flere sentrale politikere fra noen partier som vi ikke skal nevne, utpekt som selveste syndebukkene for alt som er gærlig. Så det er fagfeltet vårt, og profesjonene lever en litt sånn pussig tilværelse litt ute i kulla. Jeg har ikke veldig mye drive, og jeg synes vel heller ikke at fagforeningen skal slå seg på bryst og si at de har gjort en kjempejobb heller. Det må jeg nok få lov å si. Her burde noen, uten å nevne navn, kjenne sin besøkelsestid og stå opp og bidra til at profesjonene fikk litt drahjelp. Da. Men ja, ting henger sammen. Ja. Du beskriver jo en profesjonskamp nærmest. Tenker du at jeg bare drar linja til det Line snakket om, denne dem og oss mellom brukergruppene, så hører jeg noe det du sier nesten er litt sånn dem og oss knyttet til, ja, kanskje hvis du jobber i spesialist og kommune, så har du kanskje sterke holdninger, eller kanskje det er også mellom profesjonene, da, at det blir hindringer. Vet ikke om, Line, hva tenker du om det? Ja, jeg tenker jo at jeg blir litt usikker på hvor fritt jeg skal uttrykke meg, for jeg tenker jo som brukerrepresentant i rusfeltet, så har jeg vært veldig fortvilet over det at det sosialfaglige perspektivet har måttet vike så mye plass, og jeg har holdt flere innlegg om den saken hvor jeg har vært veldig direkte på det, at jeg ikke synes at sosionomene har sviktet pasientene i den sammenhengen som vi har stått i, fordi at det er veldig sånn
det veldig, veldig avgjørende for en rusavhengig som trenger hjelp, at man har noen som, som har et mer operativt perspektiv, som har et praktisk syn på, på hvordan du skal få gå skritt for skritt fremover. Jeg tenker ikke at det er noe profesjonskamp, hadde det enda vært det. Fordi at da hadde vi jo hatt både sosionomer og sykepleiere. Men her hvor vi står nå, så, så har vi på en måte blitt litt, litt for mye preget av... av helsefaglig perspektiv, og jeg mener ikke at det er udelt positivt, fordi om det selvfølgelig har vært et bra løft for rusfeltet, at vi også har fått helsefag på banen, for det trengte vi, men det er noe med at vi ikke vi sliter litt med to tanker i hodet samtidig, og det er jo det som må bli målet vårt da. Du vet, en av de store ambisjonene er å få digitalisert alt som er i hjelpeapparatet vårt nærmest, for å sette det litt på spissen, så er det klart at da får man noen vriende vilkår i forhold til dette å skulle, hva skal jeg si, at altså alt som, hva var det du sa for noe enda? Det som kan, nå falt poenget. At det er liksom det som, som teller, altså, som jeg må gå videre. Jeg, det er glad for meg, ja. Men jeg kan trekke meg og si at jeg synes heller ikke, det er nettopp det som er problemet. Vi har ikke en profesjonskamp. Fordi at på en måte toget har forlått perrongen, og de sosialfaglige utdanningene står igjen. Og så er det ikke, det er ikke sånn at det er utradert, de finnes fortsatt, og det er masse av oss fortsatt igjen. Og jeg har ønsket sykepleierne velkommen inn i faget absolutt, fordi de har tilført en helsekunnskap og en kompetanse som vi ikke har. Men det er ikke steden for, og det er det det har blitt. Og det verste er ikke at det har blitt en, på en måte en skjevfordeling mellom profesjonene, men at hva skal jeg si, det verdimessige ståstedet har fulgt med. Ikke sant? Det er ikke det at fagfolka ikke er der, men at verdien ikke er der. For den har blitt båret fram i større grad av de sosialfaglige utdanningene enn av de helsefaglige utdanningene. Og det er jo det som er problemet. Det er jo det man møter i andre enden. At det blir, vi snakker om likeverdige tjenester, spørsmålstegn. Det var det som var poenget. Det blir ikke likeverdige tjenester når det er sånn at store deler av denne gruppen trenger den kompetansen som den faggruppa som blir stående utenfor har. Sånn at hvis vi skal ha likeverdige tjenester, så må vi ønske velkommen også de faggruppene som representerer et annet perspektiv enn det rent helsemedisinske. Og da jeg skulle si at det som haster får prioritet framfor det som er viktig, og det er det som på en måte rir oss litt, var det jeg tenkte jeg skulle si. Når det blir sånn at alt må måles, og at alt er travelt, og at alt haster, så er det det som får prioritet. Framfor kanskje det som er viktig, sånn relasjonelt og menneskelig og faglig. Så jeg bare... Og det gir dårlige kår for forebyggingen, som også er et perspektiv i det hele, selv om ikke det har vært tema denne gangen. Sånn. Fordi at, så at mange av de med generelle lærevansker har vi kunnet identifisere mye tidligere enn det vi klarer før de kommer i rusfeltet. Det synes jeg er et poeng. Og så synes jeg det også litt tankevekkende at det er helse og omsorg som har fått dette definert område. Mens vi har jo også et arbeids- og sosialdepartement som jeg vet ikke hva de bidrar med inn i denne samtalen her også. Vi har en arbeids- og sosialminister, det har vi faktisk også. Jeg har aldri hørt noen av de engasjere seg i rusfeltet. For meg er det underlig også. Utdanning gjør det av og til, for det handler om oppvekster og sånt. Mens arbeids- og sosialdepartementet har vært fra det. Har du noen oversikt på det, Line? Ja, jeg har vært brukerrepresentant inn mot Avdir, da, så de har jo brukerutvalg, men du har helt rett, for vi som rusorganisasjoner så måtte vi kjempe oss vei inn dit og invitere oss selv, sånn at det å løfte rusproblematikk i det hele tatt inne i den delen av feltet er utfordrende, absolutt. Og ikke minst også i forhold til levekår og sånn, at man, for det er jo en stor andel av de brukerne i, som tilhører det departementet, som er den gruppa vi snakker om her, så det tenker jeg du har rett til. Og det blir jo ikke nevnt. Det er nesten at vi glemmer at jeg heter det fortsatt Sosialdepartementet. Det var en stund de gjorde det, og så gjorde de ikke det, og så gjør det igjen, på en måte. Det er litt sånn.
Vi har kommet dit at jeg skal nå på tampen gi dere en liten utfordring. Altså, det er jo mye rusk og rask og mye hindringer. Og, men kan dere si én ting som dere mener at det er viktig å gjøre for å styrke plassen til faget i tjenestene? Og Tommy, du kan begynne. Ja, jeg tror det at og det, altså for tiden så ser vi en trend hvor innenfor det vi kan kalle for offentlig endringsarbeid da, for denne målgruppa, så kommer, vi ser etter hvert en kombinasjon av godt sosialfaglig arbeid, godt helsefaglig arbeid og godt kunst- og kulturfaglig arbeid i en utrolig kraftfull kombinasjon. Og det partnerskapet mellom kultur, kunst, musikk, sosialfag, helsefag for denne gruppa, tror jeg har så mye friskhet og myndiggjøringspotensiale, at jeg har kjempetro på at det kan være en vei inn i en tverrfaglighet med en annen faggruppe som vi vanligvis ikke har tenkt så mye på, nemlig de kunst- og kulturfaglige. At det kan være en vei fram som fokuserer mest på det som er bra, og mindre på det som ikke funker. Og fyller på med positivitet, så blir vi bedre mennesker av det. Så det er en prosess vi har startet i Sarpsborg kommune. Hipp hurra for det. Og jeg har veldig tro på at det er sprengstoff, tror jeg. Spennende. Line? Ja, jeg går litt i sirkel. Jeg går tilbake til der jeg begynte. Så min drøm er jo liksom at Norge skal sette recovery liksom øverst som overskrift, fordi at det og det tenker jeg er liksom sosialfaglige perspektivet som ligger i recovery, dette med at man skal mestre, man skal se på det som er positivt og ressurser, og at det da liksom ved å sette brukeren i sentrum vil gi behovet for å ha den kompetansen mer inn, det kan vi jo håpe. Og så synes jeg at sosionomene og organisasjonene skal ta seg sammen, fordi at de har sånn lillesøsterkompleks eller et eller annet som de trenger å gjøre noe med. Arne? Ja, jeg slår et slag for sosialt arbeid, det gjør jeg. Og jeg ønsker virkelig tilbake den av de gode, gamle, sosialfaglig utdannede folkene som var med å sette dagsorden i rusfeltet. En eller annen grunn så har de trukket seg litt tilbake, eller er skubbet ut, eller hva er det for noe? Det betyr at den erfaringskunnskapen som er i den generasjonen som jobbet sånn, sammen med brukerkunnskapen og med evidensen, som vi heller ikke skal skusle vekk. Altså, det trekløveret der er å jobbe kunnskapsbasert. Jeg husker når jeg jobbet på kompetenssenteret, så sto det at ja, dere skal jobbe kunnskapsbasert. Og vi spurte, hva er det? Hva betyr det da? Sånn, og det får du bare diffuse svar på. Men den hybriden der slår jeg et slag for. Og lengter litt tilbake til... Jeg gir meg ikke før sosialarbeiderne har fått statusen tilbake. Svein. Ja, hva skal vi gjøre for å løfte faget? Og da tenker jeg nok at det som haster, som jeg snakket om, få prioritet framfor det som er viktig. Det blir litt sånn ledestjerne hvis jeg skal prøve å reflektere rundt det der. For jeg tror at... Jeg kom fra et prosjekt for mange år siden, hvor jeg husker vi plukket ut i en kommune 38 mennesker som var definert som levde veldig vanskelig liv. Og så tok vi liksom flere faggrupper og satte oss ned og fant ut hva gjør vi med disse. Og det var helsestell, og det var såkalt langtkomne rusmisbrukere. Og de fikk helse, de fikk tannstell, de fikk det ene og det andre. Og vi så bare at livskvaliteten økte, og rusingen gikk ned, uten at de ble rusfrie, eller at alt ble bra. Men altså, vi så liksom hvordan dette virket. Så jeg tenker, man må sette seg litt ned, og så må man kanskje gjenvinne litt av langsomhetens kultur, altså. For jeg tror ikke det går an å reflektere godt nok rundt hvilke oppgaver som skal prioriteres innenfor en kommune og på tvers av tjenestene, hvis man ikke evner å sette seg ned og reflektere og ta en ekstra runde. For det går så fort. Det er så mange ting som haster. Og det er så mye som skal skrives. Og det er så mye som skal ordnes på kontoret.
Men hvis man får til den der på tvers, hvor man kan reflektere hva viktig her nå sammen med brukerne, så løser vi ikke alle problemene, men jeg tror vi får mye bedre tjenester. Tusen takk. Tusen takk for et innblikk inn i ut fra deres utkikksposter. Og vi håper selvfølgelig at det kan bidra til både inspirasjon, refleksjon og ikke minst til mer likeverdige tjenester der ute. Vi skal nå gi ordet og oppmerksomheten til Bente Øfsti og Elin Haugen, som skal komme med en hyggelig overraskelse. Ja, vi har fått gleden av å få lov til å takke tidligere rusrådgiver hos fylkesmannen Oslo og Viken, Svein Gulbrandsen. Vil du være så snill å komme opp? Wow. Du har vært sentral i utviklingsarbeidet på det kommunale rusfeltet i en årrekke, vil jeg si. Vi takker for et veldig godt samarbeid. Kommunene har sett at du vil ha oss med på lag. Du har spesielt frontet det sosialfaglige arbeidet og samfunnsutvikling. Det har inspirert oss. Og vi kan se tilbake på utrolig mange gode konferanser med profesjonelle foredragsholdere, som jeg har vært veldig glad for, som har vært relevante temaer for kommunene. Og så har du delt og inspirert oss til å arrangere fagmøter selv i våre egne kommuner. Du har vært en bauta for oss. Og du har også vært en katalysator for faglig nysgjerrighet, og ikke minst det sosialfaglige aspektet. Og du har gitt oss sosialfaglig stolthet, Svein. Og ikke minst så har du gitt oss innsikt i et fylkesmannsembete og de mulighetene som finnes der. Du har vært en synlig og engasjert fylkesmannsrepresentant. Og vi kan jo bare håpe på at vi i rusfeltet får nytt godt av dette, også uten deg. Tusen takk for alt du er, Svein. Dette var jo veldig rørende. Nå fikk jeg klumpen helt opp i halsen, det må jeg si. Det var så hyggelig og så overraskende. Og jeg har jo blitt inspirert av sånne folk som dere, for dere har jo vært med meg i... Dere er håndplukkede i arbeidsgrupper som har vært med og arrangert veldig mange... veldig mange fagkonferanser som dere der ute også har fått tatt del i, noen av dere. Dette var utrolig hyggelig, og jeg likte jo etter den siste runden vi hadde i sofaen her med dette med det sosialfaglige, at det har skint igjennom. For jeg må jo si det da, tillegg til å takke hjertelig for dette, og de ordene som dere kom med. Så har jeg jo, jeg må jo legge igjen et lite visitkort i forhold til dette her, da, for at vi kan ha så mye ordninger og så mye systemer og strukturer og metoder vi bare orker, men hvis ikke vi har med oss hjertet. Og da tenker jeg, det er jo en dikter jeg må da få lov å ta, som jeg sikkert har tatt før, altså. Det er jo Børli da, som gjelder, ikke sant? Han sier jo, ett er nødvendig i denne vår verden av husville og heimløse. Gå inn i mørket. Ta bolig i seg selv. Gå inn i mørket og pusse sot av lampen, så menneskene langs veien kan skimte lys i dine bebodde øyne. Så vi som hjelpere har også en jobb å gjøre, sånn at vi har lampa litt sånn nypussa i møte med folk som lever vanskelig, sånn at vi på en måte får gitt fra oss noe og som kan være til inspirasjon, og som kan være til inspirasjon for de vi skal forsøke å være noe for. Så dette her var utrolig rørende. Det var godt at jeg fikk noen minutter på meg før jeg skulle si noe, etter at jeg overtok denne her, følelsen hadde jeg ikke klart å snakke veldig rent. Så det var veldig hyggelig. Tusen takk skal dere ha. Velfortjent, Svein. Og nå er tiden kommet for å takke. Takke alle dere som har fulgt denne digitale konferansen. Vi setter pris på å høre hva dere syns
hvordan dere opplevde produksjonen, så send oss gjerne e-post eller ring oss. Vi vil også takke for alle bidragsytere, medvirkende, for deres gullkorn og kunnskap, og til slutt også selvfølgelig takke Litteraturhuset i Fredrikstad for å ha sydd hele denne produksjonen sammen. Og så minner jeg om det jeg sa innledningsvis, at det er et mål for både Fylkesmannen og Korus Øst å få til en fysisk konferanse i 2021. Så vi sier det sånn, vi ses.